Ja, jeg kan jo snakke litt mer bergensk, men det blir litt sånn påtatt. Men da jeg var mindre, så hadde jeg, jeg hadde aldri hatt noe skadjær, men jeg hadde rulle-r. Ja. Så jeg hadde denne skikkelig rullete dialekt. Jeg er jo liksom, veldig inne i Bergen, jeg har jo vært bukorpssjef og liksom, alle sånne ting. Sånn erke-bergenser egentlig. Ja, ja, ja. Folk har alltid trodde at man er jævla østlendingen. Det var jo en veldig god Bergen, synes jeg da. Det... Ja, du har en litt penere versjon. Du har kjørt en veldig pen der. Det var nesten, litt skamfull pen den der. Til ikke å drikke alkohol. Altså det skal jo... Ja, nei, det er ikke ofte du hører meg bergensk uten... Jeg må som regel ha en pils på det. Ja, det er jo da det kommer liksom. Den ekte bergenske praten er jo en sånn brautende gatebergenser som synes at du tar deg litt vel til rette her, Mr. Østlending. Ja, ja, men det er Os-dialekten som er min greie, vet du. Men den, jeg er for lite hjemtrakt mine på Os. Er du fra Os? Ja. Oi. Moren min er fra Os. Såpass. Ja, og kom litt nærmere mikrofonen her. Altså, ja. Moren min er fra Os, og moren min er jo en søveknes, vet du. Så jeg er jo fire menning eller et eller annet med Terje Søveknes, tror jeg. Oi. Jeg har ikke helt sjekket det, men... Ja, det er jo en spennende tilnærming. Jeg er jo litt fra motsatt side av byen. Jeg er jo egentlig, ja, jeg er født i Bergen. Ja. Jeg har vokst opp i en liten plass som heter Jordal, som er samme som etternavnet mitt. Ja. Det er liksom rett på baksiden av fløyen. Hvis du kjører mot Åsane, så er det gjennom Eidsvåg-tunnelen, Eidsvåg på venstre siden, så er det Jordal på den andre siden. Ja. Og det er liksom en litt sånn bortgjemt og glemt del av byen. Mm. Tre kilometer i luftlinje fra Bergen sentrum, men ut på landet da. Det er som drikkevann der, så det er liksom sauer som går og beiter. Det har ikke vært bygget noe siden liksom, 60-tallet. Mm. Så det er en veldig flott liksom, jevnt perle utenfor byen. Jeg synes det er et sånn veldig flott særpreg over si, hele dialekten og måten du prater på. At det er liksom litt amerikansk, litt bergensk, litt østlandsk. Altså, det er alt mulig rart. Det er så merkelig. For liksom, født i Bergen, som helt pleier å si, som alle gode nordmenn er jo gjerne født i Bergen. Ja. Ja, det var såpass. Det. Ja, den liker å være klett. Ok, det er bare å nærme seg. Jeg er født i Bergen, men så har jeg vokst opp i USA ganske mange år. Fordi jeg er født her, så reiste vi tilbake til staten når jeg var rundt et år eller noe sånt. Så jeg hadde mye ut av barndommen min hjemme i Amerika, og i en stat som heter Arizona. Ja. Og det er omtrent så langt unna Bergen klimatisk som du får det. Ja. Det er jo, sommerne der var 45-50 grader i solen, og ja, liksom ørken, og i en by som heter Phoenix, som er bare en sånn by som ikke burde finnes. Så den er jo enorm, flatt, den vokser ut i alle retninger. Jeg husker ikke akkurat, men om det var 60 kilometer fra den ene siden til den andre. Det er, liksom, det er en gigantisk by, og blant de hurtigst voksende byene i Amerika. Og kommer derfra til lille Bergen, liksom hjem igjen. Det var overgang. Jeg husker første sommeren hjemme i Bergen, det gikk jeg rundt i en tykk vinterjakke. Ja. I sånn 20 grader og sol. For det var julaften omtrent for meg, sånn klimatisk. Ja. Ja, det var skikkelig overgang, ja. Men nå var du kommet til Norge, sa du? Jeg kom tilbake igjen i 2000. Ja. Så det var jeg 7-8 år hjemme i statene. Ja. Og da var foreldrene mine, de var ganske lure. De sendte meg bare rett inn i en sånn helt vanlig norsk skole. Ja. Så ikke noe sånn, jeg kunne jo gått på sånn International School of Bergen eller et eller annet. Men de satte meg bare rett inn. Jeg kunne jo ikke noe norsk omtrent, men... man lærer jo det ekstremt kjapt når man er så ung. Mm. Så det bare tok seg til meg en gang, kom jeg inn i det og ja, levde liv i Bergen. Ble bergenser og buekorpssjef til og med. Og liksom, det er jo det mest særskilte du får i Bergen omtrent. Det er jo ingen som skjønner seg på det der. Nei. Men interessant tradisjon. Og noe som ikke kunne funnes noen annen sted. For det handler på en måte om bydelspatriotismen. Mm. Liksom, og bergensere som er så glad både i byen sin, og i akkurat sin lille klump av Bergen, som de mener er den beste. Og da har de bukorpset, som er en slags flaggskip for den bydelen. Da. Og når man har liksom, store dager, merkedager, jubileer og sånt, som 100 år, 150 år, så flagger jo alle i den bydelen for det ene korpset. Mm. Og det har aldri funket i Oslo. Og jeg tror det skyldes er at i Bergen så bor det bergensere. Og med det mener jeg liksom ikke noe sånn, ja. Men jeg mener at da er det folk som har bodd i den bydelen i generasjoner, og har en sånn skikkelig tilknytning til stedet. Ja. Men det finner du ikke så mange flere norske byer. Det er et eller annet med, altså det er jo halvt rogalending og halvt hordalending, så det er jo, jeg er jo vestlending av blod, men det er jo også sånn, det er et eller annet med vestlending jeg liker veldig godt. Kanskje jeg er litt biased på det da, men det er et eller annet med vestlendinger sånn,
sånn historisk sett også som står opp mot det, som østlendinger og resten av Norge, at de finner seg ikke i, og jeg merket det også sånn, under pandemien, og merket det også under andre ting, når Norge begynner å bli litt sånn for Europa-vennlig, litt for globalt, så er det sånn med vestlendingen som bare hei, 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 hei. Mens østlendingen er som liksom holder hodet, liksom dukker hodet litt, holder litt kjeft, spiller litt med, stoler på myndighetene. Det er veldig forskjell på Vestland og Østland. Det er en helt annen lunne i vestlendingene. Veldig. Og bergenserne, liksom, enda mer særskilt, om jeg skal si det. Ja. Men jeg tror det går på at vestlendingene, det er jo havets folk, det har vært sjømenn, de har soknet utover. Og hatt et ganske sånn annet forhold til myndighetene, sentralmaktene, enn det man har hatt her på Vestlandet. Nei, ikke på Østlandet. Østlandet har jo avstand til liksom, makten i København og i Oslo og sånt. Det har vært ganske kort. Mens på Vestlandet og resten, Nord-Norge spesielt, så har man soknet utover. Og i Bergen liksom, har jo det gamle ordtaket at jeg er ikke fra Norge, jeg er fra Bergen. Ja. Og det har jo mye sannhet i seg. Fordi at folk som var fra Bergen liksom, for 1700-tallet og sånt, de hadde jo egne liksom, byborgerbrev. Og de var gjerne utlendinger. Det var jo masse skotter og hollendere og liksom, europæere på ulike måter som soknet til Bergen, hanseaterne ikke minst. Og da var man på en måte, man var liksom derifra, fra bystaten Bergen. Og så var det også på en tid hvor man hadde egne sånn pass og sånt for å kunne reise rundt omkring i landet, og da som liksom, hvis du hadde det bybrevet, så hadde du mye mer reisefrihet enn folk flest. Så ja, du var ikke fra Norge, du var fra Bergen. Og det har man holdt ved seg. Det er noe helt unikt med liksom, den bergenske kulturen. Jeg husker, altså det er jo litt sånn hobbyinteressert i vikinghistorie, og det er alltid sånn vestlendingene, og så skal vi så legge på Trønder nå da, ja. Ladejarlen og hele det, helt liksom den sterke miljøet der, men det var jo også, husker jeg, Erling Skjalgsson og de tingene, og de aspektene der hvor liksom var kongen og høvdingen måtte være når de nærmet seg Vestland, at de kunne ikke være for harde med Erling og vestlendingene, fordi de hadde så mye makt, og de var så viktige brikker i spillet mot Danmark og for Danmark og hele pakka, så det husker jeg, det er sånn, vestlendingen har alltid vært, det er et eller annet med Vestlandet og Østlandet, som du sier, det er noe forskjellig lynne, og jeg koser meg veldig i selskap med vestlendinger. Ja. Jeg har alltid gjort, og nordlendinger faktisk. Altså, type, for det er et eller annet veldig likt med nordlendinger og vestlendinger. Ja, ja. Jeg liker meg veldig godt i selskap med. Jeg har jobbet litt i forsvaret og vært mye oppe i Nord-Norge, i Drevja-området, Morsjøen og de plassene der. Nordlendinger er jo et herlig folk de også. Ja. Liksom så ekstremt frittalende, og har et språk som er unikt for sin landsdel. Men liksom, du snakker litt om vikingtiden og sånt, og jeg bor jo på en veldig gammel gård i Telemark, det der jeg bor nå. Fruen var odelsjente, og da vi skulle få unger, så var det bare å flytte hjem til gården der. Og der har vi noen sånne gamle gravhauger fra bronsealder, vikingtid, 400-500-tallet. Ja, 4-5 sånne store hauger. Da har jeg tatt med meg guttungen dit, liksom vi sitter der og så snakker vi liksom litt om hvem som bygde dette her, og det var vikingene, og hvem er det, pappa? Og, ja. Og på en måte prøve å få litt inn den historien, liksom, og det som er rundt den. Og det er jo det, når vi bor i et såpass gammelt land som det vi gjør, så har vi på en måte minnet fra fortiden vår overalt rundt oss. Ja. Og jeg tror det gir en spesielt bond til stedet, og kjenne til den historien, og på en måte ja, ta det litt med seg i hverdagen, og vite litt hvor det er man går. Og, ja. Men hva tenker jeg, sånn, hvis vi spoler fremover til 2023, da, så er det noe, legger man bare godvilja til hvis man tenker at Vestlandet er litt mer konservativt enn Østlandet? Og det var et veldig godt spørsmål. Både ja og nei, jeg vil kanskje ikke si mer konservativt, jeg tenker i alle fall i sånn Senterparti-sammenheng. Som ikke vet det, så er jeg litt sånn politisk aktiv der. Og i partiet så har du på en måte noen sånne gamle skillelinjer, og sånn tilbake til 20-tallet. Og det gikk på en måte mellom storbøndene på Østlandet og Trøndelag, og så var det småbøndene og litt sånn kristenfolk på Vestlandet. Og det skillet finnes nok fortsatt i partiet i dag. Og jeg vil kanskje ikke si konservativt, men jeg vil kanskje si heller at trønderne og liksom distriktsaspektet er mer konservativt, mens de på Vestlandet har en kanskje mer åpen, det er litt vanskelig å si, en noe mer åpen tilnærming. Jeg tror det kommer litt fra dette med at man har vært handelsfolk ute og reist, og man er mer åpen for inntrykk, men det er litt vanskelig å si. Men jeg tror kanskje at vestlendingene, om ikke konservativt, så kanskje litt mer myndighetsskeptiske. Ja.
Og litt mer at man skal liksom være selvrådende og styre seg selv og selvforsynt og de sakene der. Yes. Fordi at man har litt trangere kår. Mm. Og disse myndighetene som kommer fra andre siden av fjellet og skal bestemme hva vi skal holde på med, hva er det egentlig de vet om det vi driver med? Ja, det er altså litt med feeling, uten at jeg kan backe det med så veldig mye, så er det så mye sånn feeling at det er det, kanskje den kontrasten som står sterkest nå, den moderne kontrasten mellom Vestlandet og Østlandet. Ja. Men jeg har jo på en måte flyttet noe til Telemark, som jeg føler nesten en slags mellomting. Ja. Ja, det er et veldig interessant sted. Jeg har jo bodd i Hedmark og et par andre plasser, og Telemark er på en måte en sånn brytningsplass. Du har på en måte fjell og fjord, eller det som på en måte er fjorder, og skogsbygder og store industriplasser, og egentlig nesten sånn adelsslekter som fortsatt eksisterer. Du har liksom Løvenskjold og, og sånn gigantiske landeiere som har viktige funksjoner fortsatt i lokalsamfunnet. Jeg er jo lærer og måtte ha drevet undervist litt om Eidsvollmenn og liksom den historien der, og så ser vi liksom på ja, hvem var Eidsvollmennene som ble sendt ifra området. Jo, det var Kaplen og det var Løvenskjold og det var liksom, samme navnene som fortsatt eksisterer i dag. Så, og det finner du ikke så mye i resten av landet da. Liksom disse her store slektene som har særdeles mye innflytelse og fra veldig, veldig, veldig gammelt av. Driver hjørnesteinsbedrifter, og folk har liksom fortsatt en slags respekt for det. Det er på en måte et begrep. Ja, nei, det er jo, i Høyre så har vi jo Astrup, er vel en gammel dansk slekt. Ja, det er mange av de, i, liksom, hvis du ser på en måte ledende familier i Norge, hvis du ser på etternavnet, de fleste nordmenn er jo fra bondeslekter, sånn som meg, Jordal. Det er jo et stedsnavn, rett utenfor Bergen. Min bestefar, han var egentlig odelsgutt, men valgte heller å bli håndverker. Men hans far igjen var bonde, og så går det liksom tilbake i hundrevis av år. Men så har du disse her andre slektene, og da er det ikke stedsnavn. Det er jo Treskov og ja, det er delvis gamle adelsslekter, mye utenlandske navn, mye tyske. Det var de som kom inn for å bygge land og administrere det på 1600-1700-tallet. Ja. Og fortsatt har liksom en viktig funksjon. Er det ikke litt sprøtt å tenke på at hvem er det som bygger landet vårt nå? Altså jeg snakket om i forrige episode også, at det er en sånn gryende følelse at vi har outsourcet alt som handler om å bygge land og drifte landet, og vi importerer oss fri for bekymringer da. På kort sikt. Ja. Og da kan vi ta landbruksoppgjør. Altså vi kan ta selvforsyningsgraden til Norge, vi kan ta østeuropeisk arbeidskraft. Altså, vi blir dummere og dummere, og mindre flink til å fikse og gjøre ting. Og vi er mindre selvforsynt enn vi har vært noen gang før i historien, tror jeg. Ja, det stemmer jo definitivt. Vi har blitt en større befolkning, og vi er veldig avhengige av en ting, utenlandsk arbeidskraft, maten vi produserer. Liksom, hvor er det vi får? Har du spist brød i dag? I dag har jeg ikke spist brød, men jeg har laget matpakke. Ja. Til barna. Riktig, og er det vel en brødskive der, tipper jeg? Ja, det er en brødskive. Altså, ja. Det er ikke noen biff i matpakka. Nei. Ikke enda. Nei, riktig, du har en sånn spesiell diet. Ja. Men brødet vårt, veten vår, vi produserer jo en del vete her til lands, men veldig mye til det går til dyrefôr. Hvor tror du vi får mesteparten av veten vår fra? Altså, det er jo fra Østeuropa, det. Ja, Polen. Og ja, Ukraina? Heldigvis ikke så mye fra Ukraina, men nei. Polen er liksom hovedleverandøren. Akkurat. Og ja, tenk om det hadde vært liksom, Ukraina. Verden, liksom, vi har blitt så globalisert, og verden, ja, det har jo sine fordeler. Ting har jo blitt billigere, og man har liksom, spesialisering at land produserer det de på en måte er best egnet til. Det er jo på en måte fornuftig, men på noen sånne helt grunnleggende ting, altså matforsyning, hvor vi får maten vår fra, så må vi ha liksom, mer sikkerhet i den matproduksjonen. Ja, den krigen som er nå er jo i Ukraina, heldigvis ikke der vi får maten vår fra, men ta et land som Egypt. Enorm befolkningsvekst. Mange bor der, jeg tror det er 112 eller 120 millioner mennesker. De har blant verdens laveste selvforsyningsgrad, mye mindre enn Norge, om det er på 30% eller 40%, liksom, ganske lavt. Og på vete, nesten alt sammen importeres fra Ukraina. Og da har du en krig der, små, liksom, små ubalanser i den liksom, leveringskjeden. Ja. Det gir en enorm usikkerhet. Matprisene går opp, prisen på brød går opp. Hva skjedde sist prisen på brød gikk opp i Egypt? Det var jo 2011, arabiske våren.
det liksom, vi har en verden som, ja, alt veldig streamlined og connected og liksom globalisert, og det funker jo veldig bra, mm. så lenge det funker. Men straks noe går litt til helvete, så kan alt dette rase sammen. Vi husker jo ikke så lenge siden den båten som satt seg fast i Suezkanalen, mm. fikk massive sånn skjedereaksjoner fra verdenshandelen. Ja. Noen pirater utenfor Somalia kan jo forstyrre disse tingene her. Verden blitt veldig avhengig av den, liksom, det globaliserte nettverket, ja. Og straks noen går litt gale der, så kan det hele bryte sammen. Og Kina, mm. de jo et interessant land i dette her. For de ekstremt avhengige av verden rundt oss, rundt seg. Ta i matproduksjon der. De veldig, veldig avhengige av kunstgjødsel for å drive matproduksjonen sin. En interessant type som du hørte om, Peter Sihan. En sånn YouTube-geopolitiker, geopolitisk analytiker, eller hva man kaller det? Analytiker. Ja, takk. som har liksom tatt for seg dette her, og mye på landbruksbiten. Mange har jo snakket om, tenk hvis Kina invaderer Taiwan, sant? Og starter en krig der. Mm. Og han mener veldig bestemt at de ikke tør det, og det handler om at de sanksjonene vi Vesten og verden kjørte på Russland etter Ukraina-krigen, har ikke funket så grusomt godt. De veldig selvforsynt på energi og på mat, sant? Olje og vete og alle de tingene der. Kina, totalt motsatt situasjon. Hadde man kjørt de samme sanksjoner der, stoppet liksom importmulighetene de av kunstgjødsel og en rekke ting til landbruk og drivstoff, ikke minst, de jo veldig avhengige av leveringer av energi. Mm. Så regner han i alle fall med at 100 millioner kinesere hadde sultet ihjel i løpet av et år eller to. Mm. Så man veldig sårbar, og for så vidt en bra ting i Kinas tilfelle, men jeg tenker for oss, for Norge sin del, så en av de mest grunnleggende pliktene politikere har, det handler om å sørge for at man selvforsynt i størst mulig grad, at liksom, det er statens ansvar å kunne brødfø egen befolkning. Og vi jo veldig heldige, vi rike, vi kan alltid kjøpe den maten som vi har behov for, i større grad enn mange andre land. Men hvis det virkelig går åt skogen, og de som selger maten har behov for det, så selger de ikke til oss. Mm. Det jo økonomiske aspekter, det skummelt, og handelsbiten selvfølgelig, og så det, vi har 30 år med fred og velstand, ja. Og man legger seg sånn naturlig bakpå, man åpner opp nye handelsruter, gjør seg mindre avhengig av, altså man bygger ut og driver mer handel, man trenger ikke å være så selvforsynt på ting. Og alle land ser ut til å gå i den samme felle, at det fredfullt og rolig og ting går bra, så sviktig, skal vi si, den her bunnskikt av hva man bør ha, da, altså ja. Energi, selvforsyning av mat, alle, altså militære, mm. alt bygges ned, fordi altså, man trenger jo ikke den fredstiden, for man kan importere det, og nå, med det er det så økonomiske handelsbiten av det, så er det den mentale biten også, er jo veldig dekadent, altså sånn at vi fikser jo ikke ting, vi outsourcer alt vi gjør, vi vil ikke gjøre de tjenestejobbene, vi går til innvandrere, til flyktninger, vi henter inn østeuropæere, så det er sånn. Det er jo en morsom South Park-episode nå som er ute som at ingen i byen greier å gjøre noe, ingen som kan noe lenger. Alle er bare spesielt, alle kan programmere, er journalister, politikere, altså det, men det er ingen som faktisk kan noe lenger. Ja, nå er du inne på veldig mange interessante temaer. En ting er liksom, at vi går mot et overutdannet samfunn, det har gått inflasjon i utdanninger, ja. Og folk velger bort disse her håndverkeryrkene. Liksom. Jeg har hørt elever snakke om at jeg gidder ikke å ta noe sånn polakkyrke. Så yrkesfag, ja, det er jo... Man snakker veldig ned. Ja. Og herre, hadde jeg visst, liksom, det jo langt flere sveisere som kjører fet Mercedes og tjener 800 000 og mer i året enn det statsvitere som gjør det samme. Ja, det Og hvis jeg skulle gitt et råd til liksom, 18 år gamle Chase tilbake, eller nei, jeg må bli enda yngre, 16 år gamle Chase før jeg begynte på videregående, så måtte det vært ta fagbrev i et eller annet, liksom, hva enn det måtte være, personlig vil kanskje helst blitt børsemaker. Jeg synes det hadde vært en spennstig sak. Men så kan du fint ta studiespesialisering, nei, ikke studiespesialisering, men sånn påbygg og videreutdanning, så da har du på en måte så mange flere muligheter. Mm. Og jeg har jobbet litt i forsvaret, jeg har vært sersjant og offiser, og jeg er løytnant i heimevernet nå, og de aller beste soldatene jeg har hatt, det folk fra bondegårder. Det folk som har vokst opp med å løse ting selv,
med å være måtte, selvforsynt med at ja, liksom, hvis traktoren et eller annet skjer med den, så må du fikse det selv. De liksom, praktikere, de løsningsorienterte. De ikke redd for å få litt shit under neglene. Og det, det jo på en måte the salt of the earth, liksom, de skikkelige, de, de som holder samfunnet i gang. Mm. Og man har snakket det ned i alt for lang tid, og i tillegg så har vi som sagt gjort oss avhengige av denne importen av billig arbeidskraft, og ingenting, liksom, ingenting nedsetning om, om de som kommer fra disse andre landene i Europa for å arbeide her, det jo helt naturlig at de vil det. Mm. Men når, liksom, det jo helt basic liksom, tilbud og etterspørsel. Har du full eller fri tilgang på en vare, i dette tilfellet arbeidskraft, så synker jo verdien av den varen. Mm. Og derfor er det helt, jeg fatter ikke at liksom, Arbeiderpartiet, eller partiet på venstresiden, som liksom skal være opptatt av arbeiderklassen sin, sitt perspektiv, ikke har vært mer restriktive på dette. Enkelte har jo det. Det finns ju kraft liksom krefter i SV och Rött som är lite sån skeptiska den fria flyten och Centerpartiet, men man har bara varit så allt för naiv. Mm. Liksom sånt historien slutet efter den Berlinmurens fall, ikke sant? Och så har vi bara levt i sån undantagstid. En undantagstid utelukkende bært Amerika og deres sjømilitære kraft. Mm. Fordi dette med globalisering, med handel, liksom at det faktiske avhengig av, det trygge sjøveier og handels, liksom, handelsårer. Mm. Man hadde jo litt pirater på sånn 2011-tall og sånt, men det er på en måte USA som patrullerer verdenshavet og sørger for at alle kan delta i den handelen her. Mm. Og USA mister viljen sin til det, og de har nok av problemer på hjemmebanen. Liksom Trump var jo et tydelig eksempel på det. Vi må slutte å bry oss om verden, vi skal ikke være verdenspoliti, vi må ordne egne saker hjemme. Ja. Han fikk jo mye tilslutning på det. Og det er dyrt, det er jo ekstremt dyrt for USA. Og hvis du snur klokken tilbake 100 år, 1914, sånn imperienes tid, så var det det samme. Liksom internasjonal handel, veldig, veldig mye internasjonal handel, men det foregikk innenfor lukkede imperieøkonomier. Mm. Britene patrullerte sine liksom, handelsruter, de beskyttet sine skip, franskmenn gjorde det samme, tyskerne sånn, halvveis. Og så hadde man 2. verdenskrig, og da er det USA som rett og slett sier til verden at vi skaper en verdensorden som beskytter liksom, mulighetene for frihandel, at alle kan delta i den liksom, globale økonomien, og i bytte mot det, liksom, vi taper litt på det fordi vi åpner markedene våre. Liksom, det er jo det liksom, USA har jo blitt utkonkurrert på en rekke liksom, varer og tjenester og produksjoner og sånt. Det har de på en måte gjort med vilje for å gi andre land en mulighet til å delta i verdensøkonomien i bytte mot at de er på USA sitt lag. Ja. Og så klarte de å isolere Sovjetunionen. Og at de allierer seg med dollaren for eksempel. Nettopp, nettopp. Ja. Så der er det, ja, det er mildt sagt spennende tider i vente der. Og det er jo, hvis vi hopper tilbake inn til Norge, så er det jo den... Den her at vi har sovet i 2 tiår med spesielt dette med altså hva er det Marie Kolby sa i går, at det er hver dag eller hver uke så er det 5 nye bondegårder ja. Som legges ned eller blir velket opp av en større aktør eller jeg vet ikke helt hva det er, det vet du sikkert du bedre tallene på. Jeg har ikke akkurat de mest moderne eller nyeste tallene på det, men det har jo vært en trend i egentlig alltid, ikke sant? At man har jo hatt en nedgang i antall bondegårder og folk som jobber som heltidsbønder. Og det er jo sånn typisk sånn som man hører fra Høyre, når man først gidder å snakke landbrukspolitikk, at under Senterpartiet så legges det ned x antall gårder. Men det ble lagt ned betydelig flere i året, da Høyre og andre partiene som ikke er like landbruksvennlige styrte, så det er liksom en konstant trend som er svært uheldig. Mm. Men liksom, vi kan snakke mye om norsk landbruk, men kanskje jeg kan starte litt først med å si liksom, hvordan jeg havnet til Senterpartiet. Det kan godt det. Ja. Hvis det henger sammen, så er det jo bare... Ja, det gjør på en måte det. At jeg som sagt, er jo fra Bergen, og egentlig ingen typisk senterpartist. Ja, jeg kommer fra en litt sånn landlig plass, men jeg hadde aldri hørt om Senterpartiet i ungdomstiden min omtrent. Og, da jeg først begynte å bli litt politisk engasjert og aktiv, så soknet jeg først unge Høyre. Mm. Og det handlet aller mest om at jeg hadde en kar i den liksom, klassen min på videregående, som var superduper rød, sånn SV-type. Mm. Og jeg bare tenkte at alt det han sier, det er jeg ganske uenig i. Sånn du begynner. Ja, så ikke så mye mer gjennomtenkt. Gikk til Høyre, de var litt for tafatte, snuset litt på FRP. Jeg synes de er alt for liberale for meg i en rekke sånn verdispørsmål. Mm. Så jeg var liksom partiløs ganske lenge. Bare tenkte, liksom, det er ingenting som helt passer for meg. Og så endte jeg opp i Forsvaret, kan snakke litt mer om det senere. Jobbet på Rena Leir,
Det som en av de største hærleirene her på Østlandet. Du har Telemarksbataljonen lokalisert der. Mm. Og jeg jobbet i en avdeling som heter Kampeskadronen. De har lagt ned nå. Men det var en slags treningsmotstander til Telemarksbataljonen. Så vi var ute på øvelser, vi hadde på sånne vester med sånne små liksom, reflectors, sånne datavester da. Så hadde du, det var på en måte laser tag. Sånn, du skjøt med våpen eller senter ut en sånn laserstråle, så kunne du bli truffet, så sier liksom vesten skytt høyre arm eller drept. Det er sånn på Megazone når vi var unge. Ja, ja, ja. Ja. Så det var jo sykt moro. Og ganske realistisk trening. Jeg holdt på der, jeg var sergeant i kampeskadronen, trivdes ganske godt med det, jeg liker godt forsvaret. Men saken var at med forsvaret så er det en morsom jobb å ha, og det er liksom god stemning og sånt, men så når jobben er ferdig, fungerer lyden? Ja, kanskje. Kjører du, Når jobben er ferdig så sitter du der. Så sitter du midt ute i skogen i Hedmark i en liten leilighet, og det er 2 timer til Oslo, x antall timer til Trondheim. Du bor liksom in the middle of nowhere da. Og hva skulle du finne på? Så jeg var liksom politisk interessert, og da bestemte jeg meg for at nå skal jeg gå inn i et parti og få litt utløp for denne liksom politiske interessen min. Og da gikk jeg ganske grundig til verk, så jeg satte meg ned og leste jeg alle partiprogrammene. Begynte med Fremskrittspartiet, Høyre, du har jobbet med bortover, og så helt til Arbeiderpartiet SV, for det var ikke helt min greie da. Mm. Men så til min store overraskelse, så var det liksom Senterpartiet som traff meg, og det var i 2014, og da hadde jo Senterpartiet nettopp hatt en ganske stor intern splid, liksom Navaseter, Ola Borten Moe, og sånn stor intern konflikt, så de var jo kjempesmå på meningsmålingen, sånn 4-5%. Så jeg endte opp med mellomingen der, og liksom, det som traff meg med dem da, var at det var på en måte 3 grunnpilarer. Selvforsyning, bare denne grunntanken om at vi som land må kunne produsere vår egen mat. Selvforsvar, vi må ha et militære som er defensivt innrettet. Målet til forsvaret skal ikke bare være ute og farte rundt i Afghanistan og holde på, men liksom det heimevern. Det handler om å beskytte liksom, ja, hjemmet vårt, da, ikke sant? Og selvstyre. At det var et tydelig EU-kritisk parti. Og det var jo Senterpartiet som ledet kampen mot EU, eller forgjengeren til EU på 70-tallet og igjen på 90-tallet. Og den har på en måte stått veldig sterkt da. Jeg tenker det, liksom, det er på en måte en sånn ganske grunnleggende sakene som et land er opptatt av. Vi skal styre oss selv, vi skal kunne forsvare oss selv, vi skal kunne brødføre vår egen befolkning. Og de sakene der glemmes gjerne, og på en måte jo bedre vi får det, så flyttes perspektivet oppover. Yes. Nesten har du hørt om Maslows behovspyramide. Det mest grunnleggende trygghet og mat og hjem og sånt. Og så begynner man med selv realisering og liksom drømmer og sånt. Liksom, etter hvert som samfunnet vårt har flyttet oss oppover den pyramiden, så har vi gått fra å ha Arbeiderpartiet, liksom, Arbeidernes parti, Høyre, liksom, Næringslivsparti, Bondepartiet, Senterpartiet, til å få sånn postmoderne partier, SV og MDG, som er opptatt av en sånn diffus global sak da. Da glemmer man det grunnleggende, og landbruket forvitrer, liksom bondegårder legges ned, det sentraliseres, det blir vanskeligere å bo på bygdene, og vi kan jo få en tilstand ganske lik Sverige. De har jo hatt en total feilslått distriktspolitikk. Sånn, reiser ut på landsbygda nord for Stockholm, bor jo ingen der. Det er helt avfolket. Norge, ganske mye bedre, det bor tross alt folk i hele landet, og man har hatt en mye mer på distriktspolitikk. Liksom det at man har hatt økonomiske insentiver til å flytte til Finnmark og bosette seg der, og du kan få jo kuttet studielånet ditt og sånt for å reise opp dit og jobbe. Man har tenkt mye mer strategisk da, og det skyldes i stor grad Senterpartiet, vil jeg våge å påstå, fordi at Senterpartiet har jo lenge vært et sånt parti midt på den politiske spektret, som har kunnet samarbeide både til høyre og venstre, og vi har jo vært i regjering, jeg vet ikke hvor mange dager der, men det er liksom Arbeiderpartiet har styrt mest, og så har vi vært i nest flest regjeringer. Hva føler du har fått ut av regjeringssamarbeidet da? Ja, jeg skal jo si at jeg er lokalpolitiker først og fremst. Tenk makro. Man har sett framsteg på noen punkter. Jeg er kanskje mest fornøyd med en del familiepolitikk, at man har gått inn liksom for å redusere makspris på barnehager, og vært litt, liksom, litt mer fram på det. Man har styrket kommuneøkonomien på en del plasser. Liksom, det ser man resultat av. Men jeg vet ikke om det er litt sånn politisk, eller det kan være litt vanskelig å si internt i Senterpartiet, men jeg er mest opptatt av at vi skal være et reelt sentrumsparti igjen. At vi ikke skal være et sånt halehengt Arbeiderpartiet,
men være et parti som reelt sett kan samarbeide både til høyresiden og til venstresiden for å få gjennom mest mulig gjennomslag. Og ved sist valg, det var jo Senterpartiet som hentet velgere fra høyresiden. Det var derfor det, liksom, det var mulig å få et regjeringssamarbeid. Mm. Og mange av de velgerne har man jo tapt. Og har gått til alle vinner og gått til dette industri- og næringspartiet som jeg synes gjør en veldig sånn spennende figur gått tilbake til Høyre Fremskrittspartiet så det jo en vanskelig situasjon jeg tror de gjorde lurt I å holde SV utenfor det samarbeidet fordi det var, som ikke jeg har skjønt det fra de som var med på den tid, det var ganske vanskelig ja. For Senterpartiet å være der fordi det et veldig annerledes parti Arbeiderpartiet, altså jeg ser på Arbeiderpartiet og Høyre egentlig som to sider av nesten samme sak. Mm. De veldig like, styrepartier liksom de trygge og sånt, pro-EU, hva liksom egentlig de veldig store forskjellene? Men at hvis du har hatt et Senterparti som litt mer EU-kritisk, nasjonalt orientert, og kan dra begge de partiene litt sånn I riktig retning, så tror jeg det har vært en god strategi. Men det sånn som Arbeiderpartiet og Høyre har utviklet seg nå, så det jo... nesten som Senterpartiet fremstår som et konservativt parti I forhold til de to, og at Senterpartiet skulle ha noe sånn skulle være nærmere Arbeiderpartiet enn Høyre, gir jo ikke helt mening sånn, I utgangspunkt egentlig, at det bare et slags, nesten får det som følelsen at det en sånn politisk myntkast hvem skal vi jobbe med høyresiden, skal vi jobbe med sentrum-venstre? Ja, det nok en lang historie, og mye til det skyldes at liksom, Senterpartiet tradisjonelt sett var jo et veldig borgerlig parti Det var de frie, selveiende bøndenes parti, og også mye store bønder, sånn som Østlandet oppover Hedmarken og Trøndelag og sånt. Og man har jo hatt statsministeren en par ganger opp gjennom tiden, men han har samarbeidet mye med høyresiden, og med Arbeiderpartiet, men hadde jo kriseforliket I 1933, tror jeg det var, for da handlet det om å redde landbruket og inngå litt sånn samarbeid den veien. Kurant. Og så hadde du EU-spliden på 90-tallet, og etter den så var det på en måte et slags ønske fra enkelte ledende skikkelser I partiet som måtte sementerte en sånn sentrum-venstre samarbeid. Man hadde jo et sentrumsregjering på tidlig 2000-tallet, men det fungerte ikke så bra. Jeg føler jo at Venstre og Senterpartiet kanskje de to partiene som lengst fra hverandre I mange spørsmål. Mm. Og så kristalliserte det seg I den rød-grønne regjeringen. Så partiet jo fikk ganske mye liksom, gjennomslag I, og gjorde en på mange måter god figur, men enkelte har oppfattet oss som SV på bygda. At det blir liksom, ja. Og jeg tror at etter Trygve kom inn, og man begynte å få en, liksom, noe man kaller en populistisk retning, eller en litt mer konservativ retning, eller hva det så jeg tror det fungerte mye bedre. Og man klarte på en måte å snakke om disse grunnleggende sakene igjen, som folk var opptatt av, og ta velgere fra høyresiden, og også en del fra Arbeiderpartiet. Jeg tror flere hadde forventet at Senterpartiet skulle greie utrette mer når det kom til både skal vi si, energi- og landbrukspolitikken. Da. Ja, og spesielt energipolitikken. Det tror jeg nok en del personer skuffet over. Men liksom, du nevner jo konservatismen, og Senterpartiet et ekstremt praktisk orientert parti. Jeg tror ikke man tenker mye ideologi. Det handler mest om liksom, hvor kan vi finne gjennomslagene, hva slags politikk fungerer. For å ivareta disse grunnleggende interessene, spesielt opp mot landbruk og distriktene. Sånn, det jo distriktspartiet. Og når man snakker om at dette jeg vil si at man har kanskje en ganske sånn konservativ ryggmargsrefleks I Senterpartiet. Vi veldig imot at postkontoret skal legges ned, vi liksom, ivareta bygden, vi ivareta det vi vant til. Ja. Men hvis du setter ord på det, så det kanskje ikke at folk skjønner det helt. Fordi at konservatisme, mange oppfatter det bare som en sånn, det noe Høyre driver med, og det ikke det noen sånne markedsliberale greier. Og, men man skjønner det ikke helt. Så Senterpartiet mer praktisk orientert, og så har du sånne partier som SV og MDG, som mye mer ideologisk rettet, har mer sånne diskusjoner, det finner du ikke I Senterpartiet. Senterpartiet ganske opptatt av reell makt, vil jeg påstå. Mm. Man blir kalt sånn hestehandelparti, og det tror jeg stemmer, og det tror jeg egentlig en positiv ting, at man går inn I forhandlinger med mål om at vi skal komme I posisjon for makt og få hånd på rattet. Da. Men hvorfor kan ikke Senterpartiet tvinge gjennom eller jobbe intenst for at vi får en selvforsyningsgrad på, la oss si, 50% da? Ja, det 60%. Vel rundt 50% nå, mener jeg.
Det ikke det langt, mener, langt lavere? Det, det jo sånn hvordan du regner på det. Liksom, ja, det, det. Vi, så, man må ta et rettferdig snitt, så er det sånn, skal vi si, de som legger god vilja til, legger seg litt som høyt opp, kanskje helt opp mot 50, som du sier da, mens Anders Nordstad og Mare Kolby, så vil jo legge seg helt ned på 30-tallet, kanskje. Ja, det, ja det, det tror jeg nok, det kan jo veldig godt stemme. Og det en hvordan du regner på det. Liksom, mye av kjøttproduksjonen vår jo avhengig av kraftfôr, det jo importert. Mister vi tilgang til havene våre, mer om en krig eller en konflikt, eller hva det måtte være, så, så sliter vi jo der. Og så det mye på fisk, og det det samme, sant? Hvis vi ikke har tilgang til det. Og liksom, av Norges areal som mulig å drive landbruk på, så det bare 2% av arealet vårt, og det bygges jo ned konstant. Men Anders Nordstad, og det via Mari Kolbe som hun, hun sa her i går, at per innbygger så har vi mer jordbruksarealet enn Tyskland. Hm. Ja, det, det, det kanskje det, vanskelig for deg å ta på stående fot, men i alle fall Tyskland har jo også en enormt mye høyere selvforsyningsgrad, og argumentet var jo da at Tyskland må prioritere det, selv om de ikke trenger, de har liksom muligheten til å importere seg. Ja, men det fordi at de driver landbruk på en måte vi ikke har lyst til. I Tyskland så det betydelig mer industrilandbruk. Mm. Og det jo på en måte, ja, en annen sånn type Senterparti-sak har jo vært dette med tollvern, av ulike former, sånn ostetollen, haha, det var jo en sånn morsom sak, men det handler jo om å beskytte norsk produksjon av liksom gulost, basic saker, for liksom hadde vi hatt, og det var jo også en grunn til at vi var veldig imot å gå inn i EU og det markedet der da, eller at tar du bort de tollmurene, så tar du liv av norsk landbruk. Mm. Og det fordi at norsk landbruk er i ganske stor grad en sånn familiedreven greie, det små bønder, og det kan jo man liksom spørre om, er det riktig, og ja, vi kunne fått opp selvforsyningen hvis vi hadde hatt gigantiske liksom, grisefjøs i flere etasjer og litt sånn dystopisk matproduksjon. Mm. Men det, det er det ikke en, vil, en så stor vilje til, og jeg tror jo at det, ja, det møter kanskje meg selv litt i døren, for jeg vil jo ha økt mat, liksom, selvforsyning og matproduksjon, men samtidig så må vi ivareta den dyre velferden. Og jeg har jo altså, den gjennomsnittlige norske melkeprodusenten mener jeg er rundt 20, par og 20 kyr, sant? Familiegård. Mm. En person har kanskje hele sitt liksom, virke på den gården, den andre har en annen jobb, og kanskje man kombinerer det i tillegg med noe utenfor igjen. Men man har par og 20 kyr. Mens da jeg var hjemme i Arizona en sommer, så besøkte jeg en ganske liten økologisk gård i Arizona, mm. og de hadde 6-7 tusen kyr. Ja, ja altså, og det var, de var små. Og i den, liksom, en norsk bondegård, så du får liksom, da har du bonden som går der hver dag, steller dyrene, du får et bedre liksom, forhold til dem, du klarer å følge opp skader og liksom, fikse sånne ting tidligere enn på industrinivået. Jeg har jo jobbet, jeg tok en sommer på en gård oppe i Oppland, og jobbet som avløser på en melkebruk. Mm. Og det var kanskje egentlig mest som en slags selvproletarisering, litt sånn som så de gamle AKP-ML-folk har drevet med. Liksom, ned på gulvet og vite hva man snakker om. Mm. Men herregud, det var noe av det hardeste arbeidet jeg har vært med på. Mm. Du, opp med morgenstell klokken 6, og du skal vaske dyr, du skal melke dem, og så skal du liksom, du kjempe sånn fysisk krevende. Mm. All respekt til dem som driver med dette på fulltid. Yes, helt enig. Ja, men, og en morsom sak her, den yrkesgruppen men med desidert minst sykefravær i landet, det er melkebønder. Og det er fordi at det er jo ikke mulig å være syk. Hvem er mest da? Ja, det kan vi ta senere. Nei, det er jo et godt spørsmål. Men på godt og vondt der da, fordi de har jo ikke avløst det, så det funker jo ikke. Du må jo bare inn og du må bare gjøre det. Mm. Mens på disse amerikanske, liksom, eller tyske industrigårdene, da dyrene har ikke den samme velferden, de har ikke den samme liksom, tilsynrespekten, det er på en måte det er en industrivare. Skal inn, fôres så stort som mulig, avlives kjøtt. Og jeg skal bare si, da jeg besøkte den gården borte i USA, så satt og snakket med dem, og så sier de, yeah, we have 6,000 cows here, it's you know, pretty small milk production, you should see how it is at the big plant down the road, they have 25,000 cows, and it's horrible there, but we, you know, we take good care of them. Yeah. Og så sier de at, i Norge så er gjennomsnittsgården 20 kyr, og han trodde at de mente 20,000. Ja, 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 ja. Oh my god, that's huge. Så vi driver jo på en veldig spesiell måte, men saken er at når du har disse små gårdene sånn, rundt omkring i distriktene, sant? Det opprettholder liv i hele landet. Definitivt. Ja. Og det livet du opprettholder på, i Gudbrandsdalen, eller liksom langt opp i Vest-Telemark, eller hvor det er,
det høres kanskje litt flåsende, men du opprettholder egentlig det ekte Norge da. Mm. For det det der kulturen bor. Og hadde du bare sentralisert alt det gigantiske bruk, så hadde mye av livsgrunnlaget på bygda forsvunnet. Mm. Og da hadde butikkene som liksom, har noe med landbruk å gjøre, som opprettholder liksom, at folk handler. Liksom. Det hadde vært en enorm avfolkning av distriktene. Og ja, kanskje det hadde vært mer effektivt. Kanskje vi kunne økt selvforsyningsgraden vår litt. Kanskje vi må se på en liksom, kombinasjonbruk her. Men det handler rett og slett om å opprettholde Norge. Da. Og det mener jeg en undervurdert og særdeles viktig sak. Er det en sånn trade-off da, at hvor viktig er dyrevelferdsaspektet, og så kan man slenge på bærekraftaspektet på toppen der igjen, versus selvforsyningsgraden. Så skal si, hvis man politisk sett skulle booste av selvforsyningsgrad med 20% over 2 år, da, bare sånn helt forblå, da har det gått på... Så må vi drite i dyrevelferden, og så da må vi ha gigantisk industri liksom, bruk. Man kunne like gjerne hatt... Det, liksom, landets... Er det eneste alternativ? Nei, jeg vil ikke sikkert ikke si det eneste alternativet, men kanskje det mest effektive hadde jo på en måte vært det. Man kunne jo like gjerne hatt liksom, landets største fjøs i et bygg på Majorstuen. Det handler jo bare om trade-off med dyrevelferd. Du har jo et poeng der da. Ja. Liksom, hvor mye skal man offre av den selvforsyningsgraden for dette her? Ja. Men så henger det sammen med så mye annet da. Det henger jo sammen med å opprettholde familielandbruket. Så vi burde egentlig se omvendt på det, for hvis vi sitter med en selvforsyningsgrad på 20-30%, og så har man da veldig fokus på bærekraft og på dyrevelferd, men kanskje man heller skulle bare sånn, ok, kan vi heller begynne å snu det på hodet, at når vi har 60-70% selvforsyningsgrad, så skal vi begynne å se hvor er vi kan trimme på bærekraftsbiten og på dyrevelferdsbiten, sånn at vi gjør den best mulig, med at vi kan sikre i hvert fall nasjonen og landet og befolkningen, altså for fremtiden og for hver type måte krise eller handelskrise og så videre. Ja, men en annen ting er jo på en måte også mattrendene våre. Fordi en ting vi er ganske selvforsynt med er jo typ sauekjøtt. Ja. Fordi at Norge er jo 2% dyrket mark, men vi har veldig mye beitemark, hvor dyrene kan gå ut og liksom holde på. Det er jo den beste måten for dyrene egentlig å være ute og drive på, sant? Ut i naturen. Ja, det skjer jo litt skader og sånt, men det skjer jo også i et fjøs. Men så har vi jo enorme mengder med sauekjøtt på lager, som ikke blir spist, og som vi selger veldig en del av det også. Men det handler, ja. Hvorfor gjør vi ikke bare så billig at vi bare spiser jævla mye sauekjøtt da? Ja, man har jo litt sånn prisnedganger på det også, og hvis du driver som sauebonde, det er ikke det mest lukrative området innenfor landbruket å holde på, som bønne sitter jo ikke igjen med stort ut av dette da. Men jeg tror nok med de prisøkningene man ser, at flere velger litt alternativt. Hvis jeg skal ha fredagstaco, så er det stort svinekjøtt, eller fort svinekjøtt, eller lammekjøtt. Liksom, har du litt krydder på, så smaker ikke det veldig forskjell. Nei. Og det er jo billigere. Jeg kjører entrecote opp i taco. Ja, det er litt forskjell å være podcaster og enkel lærer fra Telemark. Jeg skal faktisk kjøpe first price entrecote, for jeg vil ha fettet og kjøtt. Altså, jeg vil ha den kombinasjonen av, jeg vil ikke ha kjøttet enda, og first price entrecote. Altså, de her billige entrecotene, som da du ikke skal spise som en fin filet, du bare kan strimle det opp. Genialt, det er taco-kjøtt. Og det er ikke så mye dyrere enn sånn som kjøttet har blitt så jævla dyrt nå. Nei, når det kommer til first price-produkt, så lenge det er norsk produsert, så har jeg ingen kvaler med å kjøpe det. Og det er en ting jeg alltid ser på. Norsk produsert, og gjerne at det er samvirkevarer, sånn som at det er tinemelk og ikke ku. Og det fikk jeg jo en veldig kjapp innføring i. Da jeg liksom begynte i Senterpartiet, var vi på et senterungdomsarrangement langt oppe i Hedmarken en plass. Og skulle vi kjøpe inn middag, så går jeg liksom rundt og bare, ja, må ha litt av det og litt av sånn melk. Det var jo litt billig, vi tar den kumelken. Kommer det en sånn senterungdomsjente og bare, hva er det du driver med? Vi skal ikke ha noe kumelk her. Det må være samvirke, det må være tinevarer. Det er sånn, ok, greit, har det mye å lære. Ja. Men, og det er jo viktig, for at Tine opprettholder jo en sånn desentralisert melkehenting, og man henter jo, bønder får betalt, enten de bor veldig sentralt, eller likt, sentralt eller langt, langt ut i distriktet, og det opprettholder igjen den muligheten for å kunne bo spredt og desentralisert. Ja.
Jeg er på Rørosmelk, ja da. Den jo veldig god, det skal jeg innrømme deg. Det jo bare sånn, jeg vet ikke om det, om ikke det noe marked for det, men man så ha en H-melk med så høy mulig fettprosent som mulig. Altså, det er mulig at det kundegrunnlaget veldig tynt, og at det bare meg og noen få lyttere her, men... Ja, jeg tror det jo, jeg vet jo om folk som veldig opptatt av dette her med å få tak i sånn upasteurisert melk og melkrett. Det kommer mer og mer, det er jeg helt sikker på. Ja, og det morsomme at det jo liksom såpass ulovlig som det. Det nesten som å drive og kjøpe alkohol under forbudstiden. Ja, ja, ja. Når vi møtes i en bakgård og bytter. Har jeg hørt rykter om? Jeg har ingen personlige erfaringer med dette, men det er det jeg har hørt. Ja, ja, så det sånn, du kan ikke kjøpe. Det masse sånne rare regler, men det jo det ble forklart at det jo en veldig god grunn for det, så det var vel en av de tingene som gjorde at vi fikk en nedgang i dødsfall i Norge, tror jeg, var å pasteurisere melken back in the days. Ja. For, altså, sånn, rett og slett, for da var det så farlig bakterieutvikling i melken som veldig langt tilbake i tid. Da. Så ja. Det var en veldig god grunn til at vi begynte å pasteurisere melken og sparte, fikk jo mye bedre folkehelse av det, men nå har vi jo veldig kline melkeproduksjoner stort sett over hele landet. Ja, ja, det å drive, liksom, når du melker en ku i dag, det litt gøy at jeg kan liksom si at jeg har gjort det på grunn av den selv proletariseringen. så det er jo noe annet å gjøre det, komme bort med, liksom, du vasker djur og setter du på disse liksom, sugeproppene som bare... Ja. trekker ut alt, og det å gå med en bøtte, sant? Og liksom stå der med hånden, og selvfølgelig blir det mye mer skittent, og lettere å kontaminere da, enn når du har et sånn skikkelig og veldrevet bruk, og melkebønder, liksom, måten de gjør dette på, de ekstremt nøye på rensligheten, og de renser disse anleggene ukentlig, om ikke oftere, og, ja, det er streng kontroll. Matproduksjon er noe vi gjør veldig bra her til lands, og dyrevelferd er et viktig element i det, og derfor har jeg aldri klart å skjønne sånne vegetarianermennesker som mener at, mat, liksom, at det å spise kjøtt er så grusomt uetisk. For de har gjerne på en måte inntrykkene sine fra amerikansk industri, kjøttproduksjon. Ja. Og hadde jeg levd i USA, og liksom, du ser hvordan den maten produseres på bruk med 25 000 dyr, ja, da kunne jeg kanskje også skjønt og kjøpt det vegetarargumentet. Men har du vært i Norge, har du sett hvordan vi faktisk gjør det, så kan det ikke sammenlignes. Og ja, det skjer jo, det skjer uhell og katastrofer med bønder som har forsømt oppgavene sine og dyr som sulter og går til helvete da. Men det handler egentlig i aller største grad om liksom, en mental helsespørsmål. Og det er en ulempe med bondeyrket, er at du går jo veldig mye alene, sant? Du går der for deg selv, og det er vanskeligere å fange opp personlige katastrofer. Da. Så der bør landbruket og liksom, kommunen bli flinkere med bruk av ja, distriktspsykologer og landbrukspsykologer, liksom, og følge opp bønder i større grad for å unngå de katastrofene. Men hver gang det skjer et eller annet, jo, da kommer det jo gigantiske medieoppslag, og da får MDG-folkene blod på tann og kan liksom, vise til hvor forferdelig dyre velferden er, uten at det virkelig har noe sånn stort... hold i det hele. Og det går til et annet spørsmål, det er jo jakt. Ja. Ikke sant? Jeg kommer jo nettopp fra jakt. Jeg har vært på mitt første vellykkede hjortejakt ja. I helgen som var. Ble det noe bytter? Ja, jeg kjøt min første hjort. Oi. Sier man gratulerer da? Eller? Ja, det var mye gratulasjoner rundt bålplassen etterpå. Det var det, ja. Og det var en unik opplevelse. Først bare ta liksom det etiske rundt det. Det skal sies at det er færre sånn miljøverner og aktivister som har problemer med jakt enn vanlig matproduksjon, for det er jo da dyr som har gått fritt ut i sånn, out in the wild hele livet sitt, og så plutselig er de død, og så blir det litt, sånn, du kan jo ikke drive bedre enn det. Men så er det andre som mener at dette er liksom uetisk og unødvendig, og vi trenger ikke det kjøttet der, men det er jo matproduksjon, det også. Det er vel liksom, det, er liksom det som også, det ligger liksom mellom linje, at det er noe sånn veldig forhistorisk... sånn dyriske mennesker skal ha lyst til å drepe, at vi innerst inne har litt lyst til å drepe, og så slipper vi den lysten ut gjennom at vi kaller det jakt. Er det det som liksom er kritikken? Jeg tror det mest er det kameratskapelige, at det er stort sett gutta og noen damer, men gutta på tur og ute i skaugen, og liksom, leve ut litt sånn i indre guttedrømmen. Da. Ja. Men det jeg har merket er, det er, liksom, det er en spesiell følelse når du har vært ute, og du har skutt et eller annet dyr. Det jeg har skutt tidligere har vært mye fugler. Vi har veldig mye kanadagås og sånt på gården og rundt oss. Skyt en sånn, du tar dyret, åpner den opp, tar ut filetene, går hjem, lager mat ut av det. Det er så primalt, så grunnleggende, at du går ut i skogen og du henter mat til familien din.
Og det treffer det urmannsinstinktet, tror jeg. Ja. Men jeg skal si at når jeg har skutt liksom, så kan det ha gås på gården, da, så har jeg av og til følt litt sånn, nesten litt sånn skyldfølelse. Ja. Liksom det spørsmålet, er dette egentlig nødvendig? Og er ikke det bare at jeg liksom skal ut og ha litt moro å øve meg på som jeger, liksom? Mm. Men i den settingen på hjortejakt, så kjente jeg ikke på det. Nei. Og det jeg tror det skyldtes var at hele settingen, da, liksom, vi var rundt 30 jegere, som var ute. Det var mange som gikk og liksom, det er jo det som kalles drivjakt. Og da sitter du folk på poster i en sånn lang rekke. Så har du folk liksom, andre siden i lagtidsskogen som har hest, nei, ikke hester, men hunder og sånt. Mm. Og så bare slipper de løs, og så måtte, går man, og så trykker man måtte, skogen mot de som sitter på post. Sånn at alle dyrene der liksom, blir drevet av fram og mot jegerne. Mm. Og så sitter jeg der, det var tidlig om morgenen, var kanskje det verste været å være ute i, 2+ grader og regn. Mm. gi meg 15 minus, fordi da er det i hvert fall tørr, og kan kle godt på deg, men det var, liksom, det var grusomt da. Ja. Tidlig morgenen, jeg sitter der, har lagt ut, ligger under lag og gjerven duken, og liksom sitter og koser meg, har en kopp kaffe og en liten sjokolade, og liksom, solen kommer opp, og det var liksom, en vakker naturopplevelse. Ja. Så hører jeg på sambandet, vi har lors på noen dyr, Jordal, jeg tror de kommer mot posten din. Ok. Mm. Ta fram riflen. Jeg har en gammel tysk Mauser fra 2. verdenskrig, som jeg har satt kikkert på. Jeg liker det historiske. Ja. Men det funker jo helt fint. Sitter der, tar avsikringen. Liksom. Hører hundene som bjeffer i bakgrunnen. Shit, nå kommer det liksom. Hjertet dunker litt. Ja, de begynner der. Og så ser noe rasling i skogkrattet. Jeg sitter på en høyde, og så er det en sånn hogstfelt, så ganske åpen, fin oversikt. Da så ser jeg at det kommer. Hordyr, hinn. Liksom, forsiktig opp gjennom buskene, krattet. Hunden bjeffer liksom 100 meter unna. Han stopper opp, tar fram våpnet, får liksom kikkerten, eller sikte akkurat på der du skal treffe, liksom litt over skulderen. Jeg har aldri gjort dette før, bare trent. Og trakk av, treffer dyret, han stopper litt opp, tar et halvt steg, detter dem. Omtrent så perfekt du kan få det. For liksom det verste er hvis du treffer feil. Og så løper han og går det. Så løper han og går det, skal liksom bli ettersøkt kanskje. Og det er den reelle kritikken mot jakta, ja. Er at du kan jo skadeskyte. Mm. Men jegerne i Norge er veldig dyktige. Man må ta en oppskytning hvert eneste år på å vise at du faktisk liksom klarer å bruke våpen og klarer å treffe riktig plass. Liksom, det er betydelig bedre enn andre land. I hvert fall dyret detter om. Jeg er jo litt sånn giret tilstand. Melder på jaktradioen. Nesten litt sånn militært, fordi jeg har jo brukt veldig mye militær radio, bare dette er Jordal, en ho-hjort middelstørrelse bekjempet. trenger litt hjelp med å få ut dyret. Ja. Altså, liksom går jeg ned helt stille og fredelig, og får litt hjelp til å vomme han, liksom, ta ut innholdet, og så trekker jeg han selv ned til veien. Mm. Og det var litt brutalt, for det var sånn 70-80 kilo i krypert terreng. Ja. Jeg ville ikke ha noe hjelp. Liksom. Jeg har drept dette dyret selv, jeg skal ta meg av det selv. Ja. Og dro det av sted. Og det var liksom en mestring. Men tilbake til den følelsen, da. At når jeg har skutt dyr på gården, så er det kanskje litt sånn skyldfølelse, er det nødvendig. Mm. Men her var det totalt fraværende. Og jeg tror det skyldes at det var det som var forventet av meg. Ikke sant? At nå er det 30 jegere i gang her. Folk går med hunder, det er liksom stort opplegg. Det dyret kommer mot min post, og da er det mitt ansvar å ta det. Det forventes at jeg gjør det. Mm. Og da var det ingen, liksom, egentlig ingen problematikk med det. Og i alle fall når skuddet gikk så bra, og dyret datt umiddelbart. Mm. Så det var egentlig en god følelse og litt mestring. Og ja, det var jo ikke bare for moros skyld, ikke sant? Dyret blir jo til mat, og vi spiser det og har et opplegg rundt det. Så det var en god opplevelse, og det er en opplevelse som ganske mange nordmenn har. Jakt er ekstremt viktig i Norge. Mye viktigere enn i en del andre land, også land rundt oss. Og det er en gammel forklaring på. Mm. Og det er at i Norge så har vi egentlig ikke hatt noe særlig adel. Adelen i Norge har vært de frie, selveiende bøndene. Og da har man drevet jakt i selvforsyning, selvforsyningsaspektet. Mens i Danmark, eller Tyskland er jo enda verre, hvem er det som har eid skogene, eid alle dyrene? Ja. Jo, det er adelsmennene, det er de store, store gårdene. Mm. Så der har man et mye, liksom, jakt i Tyskland er i mye større grad Norge en sånn elite ting. Ja. Mens her så er det mest folkelige du finner, når det er hjortejakt eller elgjakt, det er liksom alle mann ute i skogen og gutta på tur. Nå er det så et nytt jaktaspekt, det er jo å få bukt med vilsvinet. Mm, mm. Ja,
Der har jo han Geir Pollestad vært veldig tydelig ute i media og sånn skyte i svin og ja, ja, skyte ja, og virkelig posa på ja, pressebildene der. Det var det var politisk håndverk, kan vi si. Ja, da får du disse dyrevernerne ganske opp i halsen, tipper jeg. Ja, men ja, men det er jo helt nødvendig. Det er jo dette med svinepest, det er en invasive species. De er ekstremt liksom, de er ganske aggressive dyr. Ja, de er veldig farlige, ja. Så bygger svin, så jeg snakker mye om vildsvin, og jeg tenker sånn at jeg tenker ikke at de er så store, men de er som de er jo 60-70, liksom, de kan jo knerte folk, de, men jeg tenner de, så det er jo en ganske farlig jakt. Ja, og de stinker. Gjør det? Ja, han sa at han så på et par meters avstand, et par gode meters avstand, og det stinker han også inn i helvete av det. Som er litt så merkelig fra sånn naturperspektiv, at de må være utrolig lett å detektere i skogen da, for rovdyr. Ja, ja, men liksom, man har jo ikke så grusomt mye rovdyr her til lands. Det er jo litt grann ulv, som vi i Senterpartiet har noen meninger om. Ja. Og det var en sak, igjen, som jeg er jo fra Bergen. Jeg hadde jo ingen forbindelse til ulvespørsmålet da jeg meldte meg inn. Mm. Liksom, jeg tenkte, er det en issue liksom? Hva tenker du om ulve? Skal vi ikke ha ulv i Norge? Ja, vi skal skyte ulven. Skyt dem bort, alt sammen. Nei, alle ulvene? Ja. Hvorfor det? Fordi vi bruker så grusomt mye penger på en sånn pyntegjenstand, sånn at vi skal ha litt grann ulv i bare ulvesonen, sånn at det er 5% av Norge som skal ha all ulven. Det mener jeg er ganske urettferdig opp mot de menneskene som bor der. Da. De bare gir dem denne belastningen. Folk har jo sluttet totalt omtrent med å drive med saueproduksjon der, fordi at ulven, i motsetning til ganske mange andre rovdyr, den går ikke bare inn og knerter et dyr, og så spiser den. Den knerter gjerne ganske mange, for det er litt sånn leken, de er jo som hunder. Mm. Og det påfører ganske stor belastning. Jeg snakket med en sauebonde i Hedmark, som hadde liksom, opplevd dette ganske nylig, og det var jo jævlig da. Sånn at du kommer ut dagen etterpå, ut til dyrene dine, de ligger spredt, noen er halvdøde, må ut og avlive de. Mm. Bare fordi at vi syns at det er liksom fint å ha. Men du ser det jo veldig fra sånt landbruksøkonomisk perspektiv, da, nesten som en slags ingeniør som ser, ja, men dette her er jo, her har vi noe som ikke passer overens med dette som vi ønsker å få til. Ja. Så det er jo, men hva med, skal vi si, økologien og naturens dynamikk, da, fordi at rovdyr... How wolves change rivers, eller hva det er. Ja, men bare se på liksom, bare ideen bak noe som er veldig fascinerende og spennende, som er regenerativt... storfehold, hvor du da liksom simulerer at du flytter rundt storfe, ja. Eller beitedyrene på forskjellige flekker, sånn at det som er dynamikk i naturen og med beitedyr, er at du blir jagd rundt av rovdyr, og at det ikke blir stående på det samme stedet og beite hele tiden. Altså, det er jo en utvilsom at rovdyr har jo en ekstremt viktig stressfaktorrolle i naturen for at det skal være dynamikk der, og fjerner du alle rovdyrene, hva slags natur er du egentlig ender opp med? Ja, liksom, jeg gir ikke inn for å fjerne alle rovdyr, det er bare sånn det er sagt. Skal vi beholde bjørnene? Er det den der, ja, de, bort med ulvene og beholde et par bjørner? Men akkurat saken med ulver da, er at liksom, den norske ulvebestanden var jo utryddet i ganske mange år. Det er jo, jeg er ingen ulveekspert, jeg skal bare si det, men det er jo i nyere tid at de har begynt å komme tilbake, og man har jo mye ganske harde meninger om hvordan ulven kommer fra, og det kan jeg ikke gå inn i, for jeg er ikke så dypt inn i det der, men i alle fall at norsk natur har klart seg ganske lenge uten ulv, og hvis du ser bort fra ulvesonen, så har man jo da ikke ulv i resten av landet. Skulle vi bare utvide den ulvesonen til å gjelde hele landet, er det på en måte en nødvendig ting? Grunnen til at jeg er mest skeptisk til det, er at jeg synes du pålegger noen få, en unødvendig stor belastning. Jeg kjenner mange som har mistet bischer til ulver, og ikke sånn at de har bare sluppet til løs i skogen, men dyrene har kommet inn på tun og spist hundene til folk. Jeg snakket senest nå med en i helgen, som hadde mistet 300 på den måten. Han bor i ulvesonen. Og du skjønner jo hvor på en måte det... Liksom, men er det ikke også litt sånn der... Vi jakter hjorten, vi jakter elgen. Ja. Er det ikke så dette er naturspill, skal vi ikke være med på leken? Ja, vi mister jo ting, vi også. Vi er jo alfadyre, da. Ja, men skal ikke vi ha noe tap? Skal ikke vi kjenne naturens vrede på at vi går inn og henter de dyrene og jakter de dyrene vi vil ha? Kontrollerer antall zoner? Skal ikke vi kjenne på noe som helst tap? For sånn, ok, vi mister noe av... beitedyrene, vi mister bikkene, det skjer ting, for naturen er jævlig brutal. Ja, hvis vi kunne styre naturkatastrofer og sånt, og liksom bare sånn, nei, vi kanskje skal eliminere noen ting her, sånn at vi får en enda mer sånn smudere, det er et eller annet måte, det er liksom veldig ubehagelig med den tanken, ja. Der, synes jeg da. Ja, nei, men naturen er jo brutal, men det du skisserer jo egentlig en slags Disneyland-brutalisme, ikke sant? At vi bare skal late som at vi ikke har kontroll på naturen, og derfor skal tillate at det går liksom litt ulver rundt her. Du sier jo da at vi har domestisert naturen.
mer eller mindre. Jeg tror jo ikke vi har det. Altså, vi kan si at vi har sånn kontroll. Ikke alt naturkatastrofer, selvfølgelig, men liksom veldig mye ut av det innenfor på en måte vårt område å kontrollere. Og det derfor jeg synes det rart hvor mye ressurser vi bruker på å fly ulver rundt omkring i helikopter og flytte på det og liksom tilrettelegge så grusomt mye. Og ja, vi jo et land med enorme ressurser, så vi kan jo ta oss råd til ganske mye tull. Og det gjør vi jo. Og jeg vil si at dette en av de tulletingene vi driver med. Men... Nei, jeg fikk mer forståelse for ulvesaken etter å ha bodd i Hedmark og snakket med disse menneskene. Og jeg har sett ulv selv. Det var litt morsomt. Jeg var ute på skitur helt alene oppe i øvingsfeltet på Rena Leir. Og så de liksom på avstand. Ja, det var kult. Ja. Det er jo en kul ting å oppleve naturen på den måten. Så var jeg også helt alene. Og det var litt sånn, ikke at man skal være redd for dem, men etter det så gikk jeg alltid med Glock. Når jeg var på, på sånne ensomme turer, hadde med meg en liten. Men det er jo helt tiden. Jeg tror ingen ville sagt at du ikke skulle kunne forsvart deg mot en ulv. Men det er jo en veldig stor, og men jeg kan skjønne at altså, her kommer jo det her søte dyraspektet inn også, at ulven er jo et veldig, veldig mye vakrere dyr enn vilse. Hvis vilsvinene er sånn, få det bort. Og det er jo som du sa, men der kommer det også med mer, det er et mye mer skittent dyr også, da skal jeg si, det er veldig mange gode grunner for å fjerne vilsvinene. Ja, og men igjen, ulven ligner på hunder, ikke sant? Og spesielt ulvevalper, og og igjen, vi har jo et langt forhold til disse dyrene, sant? Liksom domestiseringen av hunder til personlig bruk, et cetera. Og liksom, ulven har jo en viktig plass i vår folklore. Ja. Men igjen, når vi tross alt ikke har hatt ulven så lenge, og så blir det liksom en slags eksperiment, og ta, et veldig dyrt eksperiment å ta det tilbake, så synes jeg at det havner liksom mer på det unødvendige. Da. Bare en liten morsom historie om den ulvesaken. Ja. Så jeg har gått ganske mange skoledebatter. Jeg har jo drevet, liksom, jeg er ikke sånn typisk ungdomspolitiker. Jeg meldte meg inn i 2014, og så holdt jeg litt på, satt i sentralstyret til Senterungdommen en liten periode, og nå er jeg kommunestyrepolitiker, men først og fremst liksom lærer og andre ting. Men så gikk jeg i en skoledebatt, og det var på Jønsberg Landbruksskole, en sånn grasrot-senterpartiland utenfor Hamar. Og så holder jeg inn åpningsinnlegget mitt, og snakker litt om forskjellige ting, og så bare tangerer jeg ulv. Og da bryter salen ut i applaus. Oi. Det var liksom sånn, sånn skikkelig sånn. Ja. Og da skjønte jeg hvor jeg skulle legge listen. Så Sosialistisk Venstreparti sitter og snakker om å øke skattene. Tar jeg replikk på den. Ja. Og sier jeg liksom noe om at, ja, og Sosialistisk Venstreparti, de sitter her og sier at de skal flå de rike. Vi i Senterpartiet, de skal flå ulven. Den tok jo helt av. Så jeg tror jeg fikk sånn 55% på den skoledebatten der. Så det er jo liksom, det er jo home ground, men så har jeg også gått midt i Bergen sentrum, eller i Oslo sentrum. Ja. Plasser hvor Senterpartiet kanskje har fått 5-6 stemmer ved forrige valg, og det er gjerne folk som har stemt feil. Men det er veldig interessant det der, også, og det skal jeg være første til å innrømme, at jeg liksom sitter her ute i Bærum og mener noe om ulv. Jeg har aldri sett en ulv, aldri liksom bodd eller tilbrakt lang tid et sted hvor ulv er en, skal vi si, en viktig del av, på godt og vondt, kanskje mest vondt for bønder da, for eksempel. Nei, men jeg synes det er legitimt at du og andre som ikke har noen forbindelse direkte til det, skal jo selvfølgelig kunne mene ting om det. Det er jo litt sånn samme som personer som sier at menn ikke skal kunne mene noe om abortspørsmålet, fordi at vi ikke har livmor. Ja. Det blir liksom litt for dumt, så selvfølgelig skal man kunne sette seg inn i en sak og ha formeninger om det. Men er det et eller annet veldig mye tiltalende å ha, skal vi si, vært... Det er litt sånn som jeg har hatt forfattere på besøk her som skriver om et land de aldri har vært i, for de har gjort research. Ja. Det er liksom et eller annet for meg, bare sånn der Aslo Toye har vært i Østeuropa og reist og forteller bare sånn var det, sånn smakte maten, sånn var prostitusjonsmarkedet, og bare han har vært der på godt og vondt, og bare sånn, og vi kjenner det når han sier det. En forfatter som har vært på Wikipedia og lest masse historiebøker, ikke sant? Det er sånn, det er et eller annet veldig turn-off med det, når man sier at jeg har selv vært der, sett ulv, har sett hva ulven har gjort, og så videre. Det har gir en annen tyngde til diskusjonen, synes jeg, men man skal selvfølgelig for at alle skal få lov til å mene noe om det, når det kommer til det vi kommer til senere med kjønn og alt mulig sånt, så er det mer, skal vi si, der har vi et mye mer homogent utgangspunkt da. Ja, det kan du si. Og liksom, ulvesaken er jo en ting som måtte, folk kjenner på kroppen på godt og vondt, og det er mange som også i distriktet mener at det er fint med ulv, så det skal de få lov til. Men jeg vil bare ta en litt sånn
Det ene er skoledebatten, Jønsberg, landbruksskole, ulv, ulv, ulv og kjempeoppslutning. Og så har jeg gått på stor skole I Bergen med 1000 elever, hvor Senterpartiet har fått null oppslutning omtrent før. Og da hadde jeg en litt sånn morsom taktikk, var at I stedet for å forsøke å gjøre meg spesielt relevant innenfor liksom, folk som ikke har noen forhold til Senterpartiet, så tok jeg liksom, I replikken mitt, eller ordet, og bare kjørte på ulvesaken. Midt I Bergen. Bare liksom, og her sitter MDG og vil ha ulv I hele landet også på fløyen, liksom, litt sånn tull men flåsete, og bare dro I gang den debatten der og sånn at folk liksom skikkelig ble sinte da og folk kom jo opp til meg etterpå og skjelte oss ut og bare, det aktualiserte I alle fall partiet, og det ble en interessant debatt, og vi fikk litt mer taletid og det gøyeste var etter en sånn debatt da, så står vi på stand og så kommer det en kar opp til meg som fra Afghanistan Og han liksom sier på det sånn gebrokken norsk, det du sa om ulven, jeg helt enig. Hjemme I Afghanistan, de kommer, de tar sauene våre, vi bare tar fram AK-en og skyter dem ned. AK-en. Ja, så jeg tror han stemte på oss. Det jo, dette jo sånn som jeg har vært inne på flere ganger, jeg synes jo demokrati fryktelig vanskelig, men det som sagt vant, vi har ikke noe bedre, men det sånn, la oss si, faen, Senterpartiet, det liksom, det EU-greien, og det selvforsyning, bare faen, de skal få min stemme. Så bare sånn, og vi skal ta bort alle ulvene nå, bare sånn, ei, faen, har jeg stemme? Faen, ok, det var jo visst ikke, var det dere pakket? Å, helse ikke! Og så bare sånn, eller sånn, typ, det, og det jo det vanskeligste, synes jeg. Jeg synes det var veldig mye lettere å være en ignorant, enkel velger, som stemte på et parti som ga meg litt mindre skatt, eller litt bedre... studentvilkår, eller hvis jeg har vært pensjonist, ok, det gjør det litt bedre for meg som pensjonist. Altså på at du bare stemmer på liksom, for den lille tingen man bryr seg om, liksom, når man begynner å bli litt sånn, forstå politikken, forstå samfunnet og bli eldre. Så når jeg I 40-årene, sånn der, jeg synes det umulig å finne et parti, og jeg synes det et eller annet veldig vanskelig med partipolitikken, sånn som den rigget den dag I dag. Da. Jeg tror veldig mange andre også føler litt på det. Ja, definitivt, og du finner jo aldri et parti du helt enig med, mindre du stifter det partiet selv da. Ja. Og det jo det spørsmålet mange som enige med akkurat deg da. Så du må gå på kompromisser. Men det en veldig fin ting med norsk partidemokrati at det ganske god mulighet for å påvirke da. At du kan som medlem gå på et årsmøte, fylkesårsmøte, eller liksom etter hvert også på landsmøte I partiet. Du kan fremme saker, fremme resolusjoner, og få ganske konkret gjennomslag da, hvis du klarer å tale sakene. Og jeg husker jo det første fylkesårsmøte I Hedmark jeg var på I 2014, så 90% av innleggene handlet jo om kornpriser og landbruk, og det var sånn, ok, dette helt for meg egentlig. Og så holdt jeg et innlegg om forsvarspolitikk, fikk veldig god respons på den, fikk senere noen resolusjoner på forsvarspolitikk, og jeg vil påstå at jeg har hatt litt med å gjøre I utformingen av noe av Senterpartiets forsvarspolitikk, liksom sett litt lys på det da, gjennom kontakter og nettverk og forskjellig. Og så den veien egentlig ikke så lang I partisystemet til å påvirke ting, hvis du har vilje og tid til å gjøre det. Og det kanskje tid som det største problemet, fordi at det ikke småbarns fedre og mødre, som virkelig har tid til å drive politikk. Nei. Det de som ikke har barn, det de som Si det Olav Asbjørn sa. Det vil jeg ikke gjøre, det kan han gjøre, men det var et veldig korrekt analyse av ting. Hvordan sa homofile og barneløse som gjør I politikken, og så ble det helt dødsen stille på det. Ja, for det var jo helt riktig. Det bare sånn når du sier det. Ja, det brutalt. Ja, Ole Asbjørnes, han en av de skarpeste knivene som jeg kjenner til, og han kan virkelig sette ord på ting. Var det vann? Ja, takk. Så vi skal ta bare et kjapp påfyll I kaffekoppen her. Ja, gjerne det. Hvor var vi igjen da? Det var et godt spørsmål. Jo, vi tok jo litt push-ups og snakket om ulv og forskjellig. Men bjørn og gaup og sånt, det skal vi ha, eller? Igjen, jeg ikke en av de som har de aller sterkeste meningene om akkurat det temaet der. Det finnes jo folk I Senterpartiet som enten for mer sånn naturforvaltning-linje og aksepterer dette her, og de som veldig skyter alt sammen. Men jeg tenker at det en forskjell på ulv og gaup og de tingene der, nettopp på at ulven, igjen, han ikke fornøyd med bare en
han knerter gjør han ganske mange, og så de halvdøde, og det en større påkjenning. Ja. Men liksom, drømmen hadde jo vært hvis de bare hadde fått noen sånn predator drones fra det amerikanske forsvaret, og så flydde de opp og ned grensen og bare tatt ut ulven i det han krysset. Det dystopiske. Og så bare sånn der, plutselig så klikker de dronene og begynner å skyte ned på andre ting, sånn, så går de helt fritt vilt. Så er det dronejakt plutselig, så er det. Ja, så henger de ikke deltar i ulvejakten da. Nei, unnskyld, i hjortjakten og ja, elgejakten. Stoler veldig på teknologien der da. Ja, men akkurat den teknologien på droner, det synes jeg veldig skremmende. Når vi ser på bilder fra Ukraina, og den liksom konflikten der, så jeg har jo vært litt, jeg var 5 år i forsvaret, jeg begynte i førstegangstjenesten i marinen, hadde kanskje den chilleste førstegangstjenesten, for jeg skulle være sjef i buekorp samme år, så jeg måtte være i Bergen, og da fikk jeg stilling som postmann. Så kanskje den minst militære stillingen du kunne få der på Håkonsvern, trasket rundt, leverte post, drakk kaffe, god stemning. Fikk litt liksom sansen for det militære, ble lurt av en offiser til å heller gå over til Hæren. Han sa til meg, Jordal, hvis du skal fortsette i forsvaret, så må du ta Hærens befalsskole, det er Hæren det skjer. Ja. Okay, jeg gjorde det, halvt år senere sitter jeg oppe i skogen i Hedmark i 25 minus og stirrer ut i mørket, og tenker på han kompisen min som fortsatte i sjøforsvaret, og akkurat samme tidspunkt var i Hawaii, på en sånn øvelse. Ja. Så det er gode forskjeller der. Jo, men i alle fall dette med droner da, at det er så utrolig lite trygt. Krig er jo ikke trygt da, selvfølgelig, men når du sitter i skyttergraven din, og så bare hører du sikkert disse her lyden over deg, og så er det en eller annen drone som følger med, og den gir jo live informasjon til soldater en eller annen plass som skal komme mot deg, eller i verste fall så slipper den en håndgranat på deg. Vi opplever en enorm endring i krigføringen, også disse selvmordsdronene som bare kjører rett inn og så sprenger deg. Ja, amerikanere har jo hatt predator drones, sånne svære monster som flyr opp i himmelen og kan skyte ut raketter og sånt, men ja, det er noe annet her, og det er så veldig tilgjengelig. Det har jo vært en stor utjamning i på en måte, krigens gang, da, hvor nå også, ja, som du ser jo i Hamas og Palestina og Gaza og den konflikten der, at man kan ta en drone til $200, sette på en håndgranat, fly over, slipper den ned i liksom, topplokket på en stridsvogn, så klarer du å antenne ammunisjonen, og så tar du ut en stridsvogn på 60 tonn til x antall millioner. Ja. Det er en helt ny tid da. Og resten liksom på det moralske eller følelsesmessige eller emosjonelle. Første verdenskrig, ligger du i skyttergraven din, du har blitt liksom skutt og du holder på å blø ut der. Så var det i alle fall i det minste ingen drone som sto og filmet det, sånn at tenåringer i Norge og andre plasser kan sitte og se på det på, liksom, på TikTok etterpå. Det er en så syk verden vi lever i, og dystopisk på mange måter. Hvis du hadde fortalt en person i 1950 om hvordan liksom, 2023 så ut, så tror ikke de hadde sett på det som noe sånn stort fremsteg, egentlig. Men jeg har sett da jeg husker jeg da internett og ADSL-internett kom og sånt, fast bredbånd kom begynnelsen av 2000-tallet. Det var noen sånne første ting vi var inne på, rotten.com, en veldig populær side da. Og det der videoet jeg husker fremdeles den dag i dag, er jo han tjenske soldaten som får skåret opp halsen her mens han prater, og du hører gurglelyden og blodet, og den videoen sitter så støpt i hodet mitt ennå. Det er så jævlig å tenke på. De lydene av en mann som blir skåret over halsen på mens han prater og prøver å redde livet. Og det var på en måte noe som jeg hadde måttet inn på rotten.com, eller etter hvert hva heter den siden? Live Leak ble på en måte etterfølger når du fikk liksom innblikk i mye sånne ting. Men nå er det jo enda mer tilgjengelig. Hvis du har Telegram eller en av disse her appene på telefonen og er med i disse grupperne, så får du jo sett alt ufiltrert fra krigssoner. Men hva er det, nå holder jeg bare det kvinnelige kjønn borte her, men hva er det med oss gutter som får oss til å oppsøke disse tingene her? For dette er sånn, dette er ikke vanlig som fra en 13-åring opp til kanskje sånn 17-18 år. Altså, 13-17 tror jeg er veldig nysgjerrig på å se verdens elendigheter. Er det fordi at man har levd sånn i en liten boble, og man følelsen av gjennom filmer, nyheter, at det foregår veldig mye spennende i hermetegn utenfor der, og så er det nettsider som bare sånn, har lyst til å se et menneske dø på ordentlig, så kan du gjøre det her. Og så er det noe med oss gutter at vi blir tiltrukket av de tingene der. Ja, det tror jeg du har rett i. At det er en sånn grunnleggende
driv eller en interesse som pirrer oss da, mot å se de tingene med egne øyne. Og jeg har jo aldri vært i krig eller måte, i utlandsoperasjoner, men jeg har jo vært med på noen, jeg kan fortelle om det, jeg har vært med på en litt sånn spennstig opplevelse i Forsvaret. Jeg gikk på befalsskolen på Terningmoen. Da hadde vi det som heter illobevegelse, skarpt. Så vi hadde trent mye på dette her, det var i februar eller mars. Og illobevegelse, det da liksom en gruppe skyter, holder finnen nede, den andre gruppen flytter på seg, overtar skytingen, tredje gruppen, eller siste gruppen kommer opp igjen, og så stormer man stillingen. Hvem er det skyter på da? Her er det da enten pappfigurer, eller sånne figurer som reiser seg opp, og så når du skyter dem, så legger de seg ned igjen. Mm. Så det er, liksom, det er trening da, men det med skarp ammunisjon, så altså ekte ammunisjon, og det er liksom, omtrent så realistisk du kan få det, uten at noen skyter tilbake på deg da. Men liksom, det er for å få drillene på plass. Og vi har jo trent mye på drillene, så vi har hatt en sånn håndgranatsekvens, hvor vi skulle liksom lære å kaste håndgranater. Og i Forsvaret så er det to typer håndgranater. Det finnes flere, men i grovt bruker man to ulike typer. Det er sjokkgranat, og det er bare sprengstoff, dekket med sånn tynt lag med metall eller plastikk. Og så er det splint, som er det samme, men med masse sånn små metallkuler på. Og sjokkgranater, de er jo like dødelige som, eller ikke, de er dødelige de også. Mm. Man regner med kanskje rundt en meter eller to meters avstand, men splint har opp til 15 meter. Det er 10 år siden, så jeg kan huske ikke akkurat alle tallene. Og så holder vi på da, og splint, det brukes mest defensivt. Hvis du er i en stilling, det kommer finder mot deg, så kaster du den liksom over skyttegravskanten. Men sjokk, det er hvis du skal ta en stilling. Så det er liksom litt farligere, du kaster det inn, sprenger, så går du, og så rydder du. Og da holder vi på med dette. Vi rykker fremover. Vi kommer til liksom, volden da. Så skal vi kaste håndgranat, og så skal vi inn og måtte bekjempe de pappskivene da. Og da er det en kompis av meg som skal kaste granaten. Og da er det liksom sjokk klar på 3, 2, 1, sjokk. Så kaster han, og da går vi i dekning, litt sånn. Så hører jeg at det smeller. Boom! Og da er man egentlig klar for å gå opp og så storme. Men så hører jeg at han begynner å hyle. Ja. Og da tenkte jeg først, ok, de har satt inn en sånn med sanitetscase, en liten øvelse på førstehjelp. Okay. Så ser jeg bort da, og da har han blitt blåst over på ryggen. Og da har den håndgranaten gått av mellom beina på han. Ja. Og vi var veldig heldige, fordi at den formen for befalsskole jeg tok, det heter noe som heter krigsskole gjennomgående, så det var ganske mange med erfaring. Det var flere i laget vårt som hadde vært i Afghanistan, og det hadde vært i Telemarksbataljonen i mange år, så det var rutinerte folk da. Mm. Og to ut av de på laget, de var det som heter sanitet nivå 3, altså at du har fått x antall måneder med opplæring i såpass førstehjelp at du klarer å stabilisere noen i en ganske kritisk situasjon. Og da var det bare å legge det fra seg våpenet, løpe bort han. Alle handlet, vi var vel 6, 7, 8 personer i laget, alle gjorde noe. Og vi endte jo opp med å få på en, jeg tror det var 3 torniker. En torniker, det er jo et sånt et tau, måte du tar over en ekstremitet, arm, lem, bein, etc. Som du strammer grusomt mye til for å stoppe blodtilførselen. Sånn at man ikke blør i hel. Det har vært litt sånn debatter rundt bruken av det, at man kan ende opp med å miste beinet, hvis det er på for lenge, eller muskler dør, men da dør i hvert fall ikke du da. Mm. Vi fikk på en 3 sånne, og da var det 2 i laget som liksom var de som gjorde det meste. Den ene het Stibolt, og den andre het Hole. Og de fikk på disse tornikene og snakket med han, kameraten. Og, vi var jo på Terningmoen, så avstanden til sykehuset var ganske kort, så jeg tror i løpet av et kvarter så var ambulansen der. Og vi andre, vi gjorde jo alle et eller annet. Jeg tror jeg liksom drev og fant fram en båre og gravde en slags sti i snøen, for det var mye snø, og det var liksom, alle gjorde noe da. Mm. Kom ambulansen, og det siste vi ser er at han blir lagt inn, der har fingeren liksom thumbs up, og det han klagde jo ikke på beina sine, han klagde på de tronikene var for stramme. Liksom, vi måtte liksom holde han tilbake der. Og vi visste jo ikke hva som skjedde. Vi trodde nok at det var liksom god sjanse for at han ikke overlevde det der da. Mm. Og da er vi der, langt, langt ut i skogen, 25 minus, kommer ikke noe buss og henter oss. Nei. Så da var det bare å ta på seg skiene og gå tilbake til basen. Ja. Da gikk vi i total stillhet hele veien. Mm. Så husker jeg at da vi kommer inn til leir, så står det en fyr der, med sånn sort søppelsekk, og de skal ha uniformene, som er dekt med blod. Vi kan ikke gå inn i leir og ha
har blod på oss. Nei, det, hvorfor ikke det? Det ser jo ikke bra ut. Ja. Og så gikk vi tilbake, og så var det sånn samtale med presten, hva skjedde nå, litt sånn oppfølging. Og, mm. og sånn. Men heldigvis, han kameraten min, han ble jo da fløyet til Ullevål. Klart, liksom, først var det snakk om at han liksom, holdt på å blø ihjel, og så var det snakk om sikkert å ta beina, kanskje. Men de klarte å stabilisere han, de klarte å fikset dette her, masse operasjoner. Han overlevde, mm. og han klarte jo å løpe 3000 meter noen år etterpå. Og han fikk barn. Ja. Så han, han hadde så flaks i uheldet som du kunne få. Mm. Takket være også, ja, hva som ble gjort. De, ja, spesielt de to da, som var på, og som satte på de tourniquetene og reddet livet hans. Da. Mm. Det som hadde skjedd, det var, liksom, vi hadde håndgranater, og i forsvaret så har man en bibel da, som heter UD2-1, Og det er egentlig en bok med alle tabbene som har skjedd. Mm. Så det er sånn, dette har skjedd, ikke gjør det. Gjør det på den måten. Og på den tid så var det ganske, det skjedde ofte at granater var blitt borte i snøen. Mm. Liksom, at de ikke hadde gått av, og da har du et problem. Så da var løsningen at du skulle sette på sånn mineteip, sånn merkebånd på granatene, ja. Sånn at de kunne finne det hvis de ikke sprengte. Og det var ingen føring på hvor lang det båndet skulle være. Så folk, vi var andre grupper som gjennomførte, så vi fikk jo bare disse granatene på oss, og det var ganske lang teip. Så antagelig så hadde det viklet seg fast i uniformen hans eller noe. Ja. Så det stoppet opp, og de sjokkgranatene er veldig kort, sånn lunte da. Ja. Så når du kaster den, så er det sånn 2 sekunder, liksom, ja, ja. Veldig liten tid for faktisk å reagere da, før det smeller. Ja. Så de endret jo boken etter den, det uheldet der. Men det var en heftig opplevelse. Mm. Og jeg har faktisk hatt en flashback en gang til det. Og det var veldig merkelig. Liksom jeg har jo kommet meg godt gjennom dette, og han kompisen min har klart seg veldig bra. Han var faktisk nettopp på en podcast og snakket om sorg. Ja. Jeg husker ikke navnet på podcasten, men det var liksom... om det å på en måte miste fremtiden sin. For han ville jo bli yrkesoffiser, han ville bli kriger, liksom. Han ville bli en sånn offiser med spennende historier. Mm. Og så tok livet en annen vending da. Ja. Men i alle fall, det var juleselskap. Sitter og vi skal ha sånn juledessert, og det er jo gjerne sånn risengrunnsgrøt, mm. eller sånn pudding, sånn hvit pudding, vet du. Og da tar du på rød saft. Ja, det var helt sykt, for liksom, jeg var koselig og sånt, og så heller jeg på den rød saften. Og da bare plutselig fikk jeg fullstendig tunnelsyn. Ja. Jeg kunne lukte blod. Uff. Jeg kunne smake blod. Yes. Og jeg ble skikkelig svimmel og uvel. Og så bare over. Det var om så på film. Det var bare tenkte jeg, wow, det var flashback. Ja. Nesten som et déjà vu. Ja, på en måte. Eller du var på en måte plutselig der. Du kunne lukte det og smake det. Og bare, ja, det var veldig merkelig. Ja. Men det var, liksom, det var synet av det røde på det hvite som trigget det da. Mhm. Det høres veldig bra at det gikk bra med han fyren. Det var veldig godt å høre. Ja, ja. Så vi får sende en shoutout og en hilsen til han da. Hva heter for noe? Han heter André Auke. André Auke. Og han er en av de menneskene med sterkest viljekraft som jeg kjenner. Mm. Fordi han kom seg gjennom det der, og så bestemte han seg for at han skulle inn, liksom, fortsatt i forsvaret. Han trente seg opp, mm. og klarte å løpe det som en 3000 meter, som en sånn militærtest, på tidskravet, mm. om det var 1 år eller 2 år etterpå. Så liksom, André, han er på en måte en helt sånn sett, og i hvert fall på viljestyrke og, ja. Og pushe seg selv da. Du kan bare søke opp navnet og finne den podcasten ja. Med et eller annet navn som ligger der ute. Jeg husker ikke navnet, men det er en som har liksom en sånn serie på sorg da, og, ja, og takler ulike typer sorg, så definitivt, sjekk den ut. Ja. Men det er jo en fin ting med forsvaret, vi skal liksom ta en liten sånn segway der, mm. er at forsvaret er et av de siste plassene i samfunnet, i hvert fall i verneplikten og sånt, hvor du kan ikke bare sette deg ned og si at du ikke gidder, du må. Mm. Du pushes. Og det har folk så grusomt godt av, da, det mener jeg. Absolutt. Og jeg var jo, liksom, jeg er ikke den sterkeste personen, men jeg er liksom helt middels normal, vil jeg si. Mm. Endte jo opp i forsvaret, var på opptak, kom inn på befalsskolen, ble pushet betydelig lengre enn noen ganger har blitt pushet før. Jeg er jo fra Bergen, halvt amerikaner, vokst opp i ørken, så jeg har jo aldri stått på ski før. Mm. Ja. Så det verste jeg hadde i løpet av det året på befalsskolen, det var fra januar til mars, når vi skulle være på ski hele forbannet tiden. Ja. Og fra at jeg ikke klarte å stå stille, det er datt liksom, det var sånn helt krise, til at vi gikk russergrensen, eller en del av russergrensen, skimarsj, flere mange dager. Mm. Det var enorm sånn
progresjonsrekke og en mestring da. Og jeg kan huske en kveld, vi er langt ute på, med russergrensen. Mm. Jeg har på meg den svære sekken, med at på til en sånn tung radio oppi, drittungt. Og vi skal ned et fjell. Jeg klarte etter å ha vært å gå bortover, men nedover, da falt jeg. Og jeg ramlet, og det var løsne, så liksom, du ligger jo der, trynet ned, med liksom, sekken opp på deg, må ta deg sekken, du løfter deg opp, faller ned i snøen igjen, og jeg ramlet og ramlet og ramlet hele veien ned. Og jeg var jo en stor belastning på laget mitt, som de andre var jo sånn, jeg har gått Birken, og liksom. Og hadde det vært en buss som jeg kunne bare sotte meg på, så hadde jeg gitt opp der. Det var så langt i kjelleren som jeg har, liksom, har vært, fordi at jeg var en belastning, jeg klarte ikke dette her, det var drittungt, jeg var langt nede da, men det var ingen buss. Nei. Det var ikke noen mulighet. Jeg fikk litt hjelp av kameratene mine, men liksom, det var å pushe seg, det var å bite tennene sammen og komme seg gjennom det. Og det har jeg lært så ufattelig mye av. Fordi at jeg, liksom, jeg har, min største erfaring fra forsvaret er at det er på en måte så, liksom, du har en grense på det du tror du klarer. Mm. Folk tenker kanskje litt mindre om deg, andre litt mer, men du klarer å pushe deg selv betydelig lengre da. Og min, det jeg tenker tilbake til nå, at det er ingenting omtrent i det sivile verden jeg kan gjøre, som er like tungt eller ille som jeg har gjort i militæret. Mm. Og da vet jeg at grensen min er ganske ja, et stykke lengre da, enn mange. Det er trist det at det, i våre vanlige liv, da, sivile liv, så er det en iboende følelse at vi har fysiske begrensninger på alt, at vi ja. Nå greier jeg ikke flere repetisjoner, nå greier jeg ikke flere ture, nå har jeg ikke nok søvn. Og så er det den der som er så fascinerende med folk som løper, for det er vel kanskje det, også det er derfor så folk blir så jævla hekta på det løpegreiene, uten at jeg tenker at det er sånn nødvendigvis så sunt i lengden, men det er noe sånn psykisk som er med disse ultraløperne, de som løper langt, hvordan de da tror, jeg har alltid tenkt det at faen, de har bare sånn enorm kondis, at de bare kan løpe. For faen, jeg skulle ønske liksom at jeg hadde hatt treningsdisciplin til å få sånn maraton ultraløper kondis. Så er det sånn, på den tiden i livet hvor jeg hadde bra kondis, så var jeg kanskje ikke så veldig langt unna å ha nettopp den kondisen der. Men det psykiske er jo der begrensningen ligger. Ja, ja, ja. Det er ikke det fysiske. Da. Den oppdagelsen der, som egentlig bare gjort liksom i de senere år, at det er sånn at du kan, og det jeg hører at sånn type, det handler ikke om at du har melkesyre eller at du er sliten og ikke orker mer. Det er bare sånn, greier du å overtale deg selv enda en gang til å fortsette litt til, et par minutter til, et par meter til. Og de som greier det, de holder på. Og fordi det er sånn, jeg trodde alltid på at man hadde sånn stålkondis, at noen bare løp effortless. Så er det den her at alle gir opp underveis, flere ganger underveis. Og så er det de som gir opp, som faktisk gir opp og bare hopper ut. Så er det de som gir opp, men så bare overtaler de seg selv til sånn, ok, opp den bakken her, 10 minutter til. Setter en dag til, små delmålene. En uke til, en time. Altså, og det er akkurat det psykiske der, det er helt sprøtt hvor dikterende det psykiske domenet er i forhold til det fysiske. Ja, og det er på en måte den erfaringen at jeg liksom kan ha med meg derifra, at jeg føler at jeg har en psyke som kan i hvert fall presses litt, grann, da. Og jeg er komfortabel med at jeg klarer en god del ting. Og det gir meg en trygghet da. Og jeg kan bare nevne det, den typen på fagskolen jeg gikk KS gjennomgående. Jeg gikk det første året, jeg kunne egentlig gått videre på krigsskolen, men det var, jeg liker militæret, men det var ikke livet jeg ville på en måte satse på. Men det opptaket da, det var rundt 400-500 søkere som søkte på den, liksom, den stillingen der, så var kanskje 300 som ble kalt inn, og så var det ulike sånn seleksjonsfaser. Og først er det på en måte fysiske tester, og jeg klarte meg liksom akkurat på å komme meg gjennom der. Og så var det liksom, intervjuer og psykiske tester, og etter hver sånn testbølge, så stilte de oss alle opp, så leste de opp noen navn, og så ble de borte. Ja. Så liksom, ok, de røk på det. Og forsvaret, no chill, vi hadde IQ-tester, og da, etter vi hadde, og det er sånn Raven-tester heter det, sånn figurgjenkjenning, og så litt språk, og sånn, forskjellige ting, så sitter jeg ute med en kompis, som jeg ble kjent med det, og han bare, ja, dette gikk jo greit, jeg skal bli liksom ingeniør, og så etterpå så stiller vi oss opp, og så roper de opp alle som røk på IQ-testene. Det var ikke smart nok. God tur. Og så når det var ferdig, så var det ute i felt. Og da var det liksom sånn feltøvelse, mestring på en måte, og da ble vi lite mat, lite søvn, ble pushet ganske mye,
Og jeg husker, liksom, jeg har aldri hatt de største musklene eller vært noe sånn der da, men jeg har vært vant til å gå veldig mye. Mm. På den tid så gikk jeg ofte hjem fra skolen. Liksom. Jeg gikk på skole i Bergen og inn til Jordalen sånn, et par ganger i uken, 15-20 kilometer, bare trasket for morens skyld, 10-15 kanskje. Så jeg vant til å gå mye da, litt sånn seig. Ja. Og det var de store karene, store muskler, som gikk når de ikke fikk den maten de var vant til. Ja, ja, ja. Gikk veldig fort i kjelleren. Yes. Mens vi andre, liksom, vi klarte å komme oss gjennom det. Og jeg var jo satt på det morsomt. Jeg var satt på sånn, jeg lag med de erfarne som har vært i forsvaret før. Jeg hadde vært postmann. Ja. Han andre hadde vært to turer i Afghanistan, en som var skarpskytter i Telemarks bataljon, grensejeger, og så er jeg bare, ja, postmann. Men kom gjennom det, fra de kanskje 150 som gikk ut i felt, så var vi vel rundt 40 som gjennomførte hele øvelsen, mener jeg å huske. Og så var det et par 30 eller 29 som fikk plass. Ja. Og det var en god følelse, å stå der og bli ropt opp og bare følte at liksom, man klarte noe da. Ja. Og da, man har ofte sånne mestringsøvelser, liksom en periode med bare blodhat, rett og slett. Det er slitsomt, det er tungt. Liksom, på selve mestringen på befalsskolen så var det jo nesten ingen søvn på noen dager. Mm. Da kan jeg huske at vi gikk ut i skogen, og jeg begynte å hallucinere midt på natten. Ja. Jeg begynte å drømme mens jeg gikk, og jeg så gnomer. Ja, jeg har gjort. Ja, har du gjort? Jeg gjorde førstegangstjenesten, jeg også. Ja, ja. Jeg så sånne små nisser ute i skogen. Ja. Det var helt sykt, og så følte jeg at jeg gikk inn i en by, og når vi kom nærmere, så bare ble det om til trær. Mm. Det var liksom, det var syke greier. Ja, det var helt, altså jeg var ikke i nærheten, jeg skal si, så utmattet. Jeg var på en sånn øvelse, tror jeg, dag to ute i skaven der, på sånn nattpost. Du ser så mye ting der. Ja. Det, altså, du la bare sånn, hva er det der? Er det eksen min som står der, eller hva faen er det? Er det arbeidsgiver? Hva faen er det? Er det faktisk en soldat? Er det dyr, eller? Det spiller så mye puss med deg. Ja, nattemørket, liksom, en busk blir om til en soldat. Ja. Mm. Men hvor var det? Jeg var på Jørstadmoen. Jørstadmoen, ja. Så det var kort tid i rekrutten, og så gikk jeg over i vakt. Viktig tjeneste, det var, ja, veldig viktig tjeneste. Så det er et eget kapittel, det skal vi ikke ta her, det har vi snakket om før. Nå har vi vært innom ganske mange forskjellige ting, men kanskje bare svippe innom det jeg faktisk var invitert her for å snakke om. Du har jo en veldig travel dag foran deg her. Ja. Du satt i trappa her ute og gjorde litt sånn research. Du skal forberedt meg. Og jeg gjorde litt sånn Google-søk på deg i går kveld, og så bare sånn, faen, han har jo ikke vært med noen særlig podcaster, og han har jo, du er ikke så veldig beskrevet, altså, ikke noe så veldig mye artikler, Nei. Men det har vært litt sånn bøss rundt, når du har åpnet kjeften rundt det her med å få barn. Ja. Så har det kok greit, og nå har du bare sånn, du virker som du gir fullstendig faen nå, bare sånn å høgge løs på mediene, og da våkner journalisten. Altså det. Så må vi fortelle, hva foregår her? Ja, ok. Jeg skrev en artikkel for rundt en måned siden, kanskje, og den artikkelen, jeg hadde sett et oppslag i, jeg tror det var Aftenposten, hvor de hadde intervjuet en rekke personer som ikke ville få barn, og det var på grunn av klima da. At det var liksom av ulike grunner, eller det var på grunn av klimaspørsmålet, det er for mange mennesker på jorda. Det er to måter aspekter. Enten at man ikke vil at, liksom, du vil ikke føde et barn som kommer til å forurense, eller fordi at du er så redd for klimakrisen, at du ikke vil føde barn inn i en verden i klimakrise. Det liksom var argumentene. Ja. Og da var det noen som bare sa at de ikke ville ha barn på bakgrunn av dette, og andre som gikk så langt som det til å sterilisere seg på grunn av det. Og jeg ble liksom irritert på dette, for jeg har sett flere artikler om lignende tema over tid, og jeg oppfattet det som at media, antageligvis ubevisst, men bidrar til å normalisere noe da, at det skal bli liksom normalt å avstå fra å få barn av hensyn til klima. Så jeg skrev en ganske spiss artikkel, vil jeg innrømme selv. Jeg føler av og til at ånden kommer over meg, at jeg må bare skrive et eller annet, og da kan jeg liksom få ut 500 ord på en halvtime og bare kjøre på. Yes. Og det var en sånn situasjon. Så jeg skrev en ganske spiss en, og jeg sa liksom at media bidrar til å normalisere en kultur som i verste grad kan kalles livsfientlig. Fordi du normaliserer det å ikke gjøre det mest naturlige i verden, nettopp å føre generasjonen videre og få barn. Ja. Og at det går på en måte inn i en trend hvor man nesten snakker ned det å få barn, at det å få barn er liksom
enten at det for vanskelig, eller at det dumt for klima, eller liksom, at det en sånn negativ stemning rundt det. Ja. Og i en situasjon hvor vi har ganske lav befolkningsvekst her til lands, eller får jeg befolkningsnedgang, hvis du tar bort liksom innvandring, så har vi jo en reell befolkningsnedgang. Ja. Og gjennomsnittsalderen for førstegangsfødende damer da, det jo damer som føder, ja, yes, det, very, very politically incorrect. Ja, det kontroversielt å si disse. Ja. Ja, jeg står på den. Er det ikke personer med livbord, er det nei, det man skal si nå? Nei, ja, men det jo også en nedbrytning av hele morsbegrepet. Nei, men er det det som, hva det som har vært sagt at man skal ikke si kvinner, man skal si, er det personer med livmor? Var det det som var? Jeg tror ikke de fikk noe særlig gjennomslag for det, men at det hele tatt drøftes, liksom, det jo en crazy world vi lever i. Kan jeg bare, sånn, før du fortsetter her nå, jeg må bare si en ting sånn der. Tenk deg, det var slo meg her i sted, vi lever i sånn høyteknologisk, moderne samfunn, hvor vi da egentlig burde liksom tenke på, vi skal bygge vakre bygg, vi skal utforske verdensrommet, vi skal filosofere, lage gründerskaper og alt mulig sånt. Men likevel så lever vi i en tid på en måte hvor vi aldri har vært så avanserte, så sofistikerte. Mm. Og så, hva er det vi diskuterer? Hva er det vi diskuterer i 2023? Det er mat. Å dyrke mat. Mm. Det er energi, og det er kjønn. Ja. Altså, så tre grunnleggende ting, som mat, energi og kjønn, sitter vi og bruker masse tid på å diskutere. Vi har malt oss opp i hjørnet på alle typer tingene. Vi føder ikke barn. Nei. Vi har ikke mat til oss selv. Og vi sender energien ut av landet. Mm. Det er helt sinnssykt. Hvem hadde trodd det for 20-30 år siden? Men det er helt sykt. Det er fordi at jeg tror at mye til det skyldes at i annet enn klimaspørsmålet, så mangler politikerne, mange, en sånn langsiktig nasjonal tankegang. Ryggrad, er det noe? Nei, ikke nødvendigvis, kanskje det, men at man ikke tenker liksom, i de store bildene. Da. Ja. Hva er de lange linjene? Hva er bra for landet vårt, nasjonen vår, folket vårt, i det langsiktige? Man er så liksom opptatt av å flikke på små tall og detaljer, og det er en stor konflikt om vi skal øke eiendomsskatten med en promille. Men spørsmål om det å få barn og neste generasjon, og hva skal det bli av Norge? Liksom, skal vi være en selvstendig stat i fremtiden? Mm. De tingene blir borte, og man tenker bare veldig kortsiktig, og alt handler om å vinne neste valg. Men det er liksom en del av demokratiet. Da. Men jeg savner flere politikere som kan tenke litt i de lange linjene. Og da, det er derfor dette med det å føde barn traff meg litt da, er at man normaliserer en kultur, og hvis stadig flere valgte bort dette her, av ulike årsaker, eller liksom, klima eller hva det måtte være, så da blir det en livsfientlig kultur. Altså en kultur som ikke oppmuntrer til liv, ikke oppmuntrer til at folk skal føre liv videre, og det blir nesten som en slags rar dødskult, kan man, liksom, hvis man virkelig skal trekke det. Da. Sånn at, vi må bare slutte å formere oss, slutte å leve, fordi at vi har gitt opp i klimaspørsmålet. Den er så umulig å løse, at det er bedre at vi bare slutter å eksistere. Og så er det så mange andre mennesker i verden, så er ikke det bare bra at vi som forurenser så mye har så høyt forbruk, at vi bare slutter å få barn. Jeg tror ikke på, altså dette her kommer til å være veldig provoserende og kontroversielt å si, men jeg tror ikke på de aller fleste som sier noe, hvorfor ikke de gjør noe, også på grunn av det er klima, det er overbefolkning. Mm. Jeg tror ikke på det. Altså jeg kan tenke at noen ideologiske, overbeviste mennesker som har brukt hele livet sitt på aktivisme og den type ting, ok, greit, den kjøper jeg. Mm. Det virker som veldig mange, skal vi si, vanlige mennesker, vanlige borgere, også henger seg på dette her nå, som er en slags, vi kaller det kanskje en trend, og det er litt sånn som Espen Goffeng-episoden vi har, at er det en sånn sosial smitte, en psykogen epidemi på dette her, at klima og overbefolkning i verden er, skal vi si, merkelappen på, ok, der fant jeg faktisk, den er faktisk legitim å presentere til omverdenen for at de ikke har lyst til å få barn. Jeg tror det er noe sånn der, jeg kan ta en liten analogi som jeg hørte som var veldig bra, et par som krangler, hvor da kona sier til mannen, kan du være så snill å gå ut med søpla? Og så glemmer han å ta ut søpla. Og så blir det en helveteskrangel. Hun blir dritsur. Dette her er en filleting. Mm. Hvorfor blir hun så helvetesforbanna? Og hvorfor blir det her en stor ting som da faktisk holdt på å liksom krasje forholdet? Mm. Det er jo sånn, hvis du går under det da, det handler jo ikke om søpla. Nei. Jeg tror ikke det her handler om klima eller overbefolkning. Akkurat som det ikke handler om søpla, så tenker hun bare sånn, ok, jeg har bedt han gjøre dette her gang etter gang etter gang. Han gjør det ikke. Han hører ikke etter hva jeg sier. Jeg kan ikke stole på han. Jeg kan ikke være sammen med han. Mm.
Og så, liksom, der ligger de underliggende tingene på liksom det med å gå ut med søpla. Vi ser søpla, men det masse underliggende årsaker liksom, at ting går bare blir verre og verre. Mm. Og jeg mistenker som en gang hører oppegående, smarte kvinner som på en måte ikke vet aktivister, og ikke spesielt interessert i global politikk eller disse spørsmålene her, som ikke sånn ideologisk overbevist, men har disse klima- og overbefolkningsbitene, så hører jeg, hvis jeg går to lag ned da, det på en måte, jeg ikke kapabel til å oppdra et barn. Jeg frykter for å mislykkes som mor. Jeg finner ikke en partner som er perfekt for meg. Nei. Det er usikkerhet. Og så lurer jeg på en sånn siste ting som er kanskje litt mer sånn, kanskje, men altså at veldig mange har skilte foreldre. Mm. Kan også opplevelsen å ha skilte foreldre forpurre, liksom, du har opplevd et helvete av å se foreldrene gå fra hverandre. Du har traumer av det. Veldig mange er skilsmissebarn. Det er stadig vanligere, ja. Og det er på en måte, vil du utsette barna ditt for det samme. Alle disse her underliggende tingene her som akkumulerer opp, tror jeg er kanskje hoveddriverne med en merkelapp at klima og befolkning er kanskje sånn den legitime grunn du kan si høyt. Ja. For de andre tingene er veldig mye vanskeligere å si høyt. Mm. Og det er bare sånn mitt take på hele det her. Ja, men jeg tror du har ganske rett i en del ut av det. Og da jeg skrev den artikkelen, så igjen, min kritikk var først og fremst mot media. Mm. At media har en enorm makt til å sette agendaen, og til å normalisere ting. For jo mer media skriver om et tema, jo mer vanlig kan det fremstå. Og at man må være litt forsiktig med det, fordi at det er samfunnsskadelig hvis folk ikke får barn lenger. Og jeg tenker på litt sånn helhetlig nasjonalt perspektiv. Og så kritiserte media, og så kritiserte de få menneskene som har vært ute og sagt at jeg har sterilisert meg, eller jeg vurderer å gjøre det fordi at jeg ikke vil få barn i en klimakrise og sånn, de tingene der. Fordi at, igjen, litt sånn som du sier på, jeg tror ikke helt på det da. Jeg tror at, og det er litt sånn nesten filosofisk argument, at hvis du skal offre noe, at jeg offrer det å få barn på grunn av klima, som er en da moralsk god handling, sant? Så må det du offrer være noe du har lyst på. Sånn, du må faktisk ha lyst til å ha barn, men du bestemmer deg for at ikke gjøre det, fordi at du setter klimaperspektivet så høyt. Og da, enten hvis de mener det, da synes jeg at man er, hva skal jeg si, villedet, eller at det er en ganske irrasjonell ting. Fordi at jeg tror at klimaendringene kommer, men vi mennesker tilpasser oss. Det er ikke å si avskrive at vi ikke skal gjøre noe med klima, men vi overlever. Vi må være positive til fremtiden. Mm. Så da synes jeg at man har egentlig kjøpt og normalisert en sak som er ganske radikal. Mm. Jeg nekter å få neste generasjon med barn og gjøre den store offringen, fordi at jeg er så redd for klimaendringene. Ja. Det er sykt. Mm. Men så på den andre siden, så tror jeg nettopp at det er folk som bare enten ikke har lyst på, ikke gidder, frykter av ulike årsaker, og da forklærer det som at jeg gjør en moralsk god handling på grunn av klima. Og at på til når man da liksom, implicit sier at dette er en moralsk god handling, så er det jo en moralsk dårlig handling, det vi andre gjør som får barn. Mm. Så det er jo en slags liten dose av liksom, egoisme, eller, nei, ikke egoisme, for så vidt, men overlegenhet da. Mm. Men jeg skrev det sånn, og egentlig ikke blant meg så mye liksom folks helt personlige grunner til å ikke få barn, men måten NRK vinklet det på, liksom, fordi NRK intervjuet meg kort tid etterpå, etter jeg hadde skrevet den artikkelen, og det var sikkert, ja, det var interessant å finne en folkevalg som mente noe litt utenfor the mainstream, og om en annen sak enn på en måte kommunale planer og sånn. Mm. Så de intervjuet meg, jeg var litt sånn spiss i kommentarene, men jeg holdt det på det jeg mente, og så går det noen uker, eller måneder, jeg er langt ute i skogen på Ulefoss og på jakt, har ikke noe dekning, ingenting. Koser meg i helgen, kommer over høyden inn i dekningsområdet igjen. Mobilen min klikker, bling, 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 bling. Hva skjer nå? Ja. Og så var det jo et mediestorm, for den hadde kommet ut dagen før, og var på ikke bare NRK Telemark, men NRK Riksdekkene. Så det ble mye oppmerksomhet, og overskriften de valgte var «Det er egoistisk og livsfientlig å ikke få barn». Og det var ikke det jeg mente. Og jeg fikk det. Liksom, jeg har vært i et medietrykk før, det har jeg. Jeg har holdt på politikk i Bergen og litt sånn forskjellig. Mm. Men dette var ganske stort, og på riksdekkende media, ikke bare Bergenstiden liksom. Så inboxen min var full av alt fra bare jævla idiot, til lengre utfyllende kommentarer, og noen som mente at det jeg sa var riktig da. Mm. Men kanskje ikke helt hadde skjønt poenget.
Så jeg försöker att svara på allt jag hade fått, utan att det som bara är idiot för det liksom det blir ett fördomt, men och de som var uenige med mig som jag då förklarade vad jag faktiskt mente, så har jag fått ganska positiva responser i eftertid. Så jag har aldrig någon intention om att liksom racka ned på vanlig folksvalg, men jag har ingen intention om det. Men jag menar man måste kunna snacka om en sån långsiktig samhällsmässig konsekvens av detta här då. Och det var en MDG-politiker liksom måtte svarte det jeg hadde skrevet og sa at det var liksom nasjonalistisk å mene at nordmenn bør få barn, liksom det litt skummelt, og at man ikke skal blande seg i folks personlige valg. Mm. Og jeg mener at politikere, de er ikke bare sånne som skal gå rundt og vedlikeholde velferdsstaten. Mm. Liksom, politikk handler om å strake ut en langsiktig vei, et langsiktig mål for landet, og for liksom, større... Liksom, landet eller Europa eller verden eller hva det måtte være, men de langsiktige linjene er en del ut av det, sammen med det og flikke på liksom disse små tingene. Mm. Og jeg mener at vi må i større grad snakke opp det å få barn, og også tilrettelegge mye mer for det da. Og det kan man jo fint gjøre med politiske insentiver. Man har jo litt sånne små ting som regjeringen har gjort nå, med å senke liksom makspris på barnehager, og det hjelper jo litt grann. Men liksom, politikken er egentlig en verktøykasse. Og man har ganske egentlig få begrensninger på hva man faktisk kan gjøre i politikken for å få gjennomslag og få endringer. Mm. Man kunne for eksempel sagt at for hvert barn du får, så kutter vi 25% av inntektsskatten din. Eller 33. Mm. Får du 3 barn, betaler du ikke mer inntektsskatt. Mm. Og ja, kanskje ikke så mange som hadde tenkt, nå skal jeg få barn fordi jeg vil ha litt mindre inntektsskatt, men det hadde hjulpet ganske godt for de enkeltpersoner det hadde gjaldt, og har gjort livet lettere. Kanskje man kunne sagt at når du får ditt tredje barn, så får du et billån, statlig billån, eller garanti, staten garanti, sånn at du får kjøpt en større bil, du kan ha plass til 3 barn. Liksom, ja. Man må kunne tenke litt sånn da. Men i alle fall, jeg fikk kjempe mye varierte tilbakemeldinger, og det ble litt heftig. Så satt jeg i formannskapsmøte nå på mandag i kommunestyret, og så plutselig får jeg en melding av TV2, som vil ha meg med på en debatt. Ja. Jeg klarte liksom, nei, takk, helst ikke, egentlig. Mm. Og så kort tid etterpå så fikk jeg også forespørsel fra NRK om å være med på Dagsnytt 18 i kveld. Det jeg egentlig har i går, men så klarte jeg å si at jeg skal på Wolfgang V i dag, så kanskje vi kan få samkjørte litt. Grann. Og det var greit. Ja, det liker jeg. Ja, og jeg har jo egentlig ikke lyst til det. Det er litt ubehagelig. Jeg er ikke noen sånn rutinert yrkespolitiker. Jeg er litt med i lokalpolitikken. Jeg liker å skrive litt innlegg når jeg har litt sånne store tanker om ting og tang. Men det blir plutselig mye press, mye fokus. Ja, for det. Men så måtte jeg bare tenke at jeg kan ikke være feig. Jeg kan ikke liksom bare lure meg under dette her, og det er riksmedia, så jeg får bare gå. Det er en veldig god skill å kunne beherske det lange formatet og det korte. Altså, for jeg tror det er jo en del av sporten dessverre som politikken er blitt, sånn som også mainstream-mediene orienterer seg, så sånn, ja. De vil ha deg inne i 10 minutter, og da tror jeg man må liksom, man må være god på både 10 000 meter og 100 meter, tror jeg, som politiker da. Ja, men jeg har jo heldigvis hatt gode folk å spare med og spille på. Jeg har jo snakket mye med lokallaget mitt og forklart situasjonen, og da skjønte de jo at det er mye bedre. De hadde jo lest originale innlegg og liksom tenkt at det var greit. Men folk ble jo litt sånn satt ut når den vinklingen kom. Jeg ble jo fremstilt som en sånn mørkemann. Kristen Mørkemann, det var en som skrev at jeg var liksom sånne maga amerikaner som kommer og skal tvinge folk til å ha barn og sånn Handmaid's Tale opplegg, altså craziness. Men går det inn på det, hva folk mener og tenker at de gir deg merkelapper, den type ting? Som sagt, jeg har drevet litt med politikk i Bergen, og jeg skrev en sak om tigging, som var litt sånn ikke så populær, det var veldig populær blant enkelte, men ikke blant andre, for å si det sånn, og har fått litt motbøret da. Men jeg har fått ganske tykk hud på en del av det, så det går ikke så grusomt mye inn på meg. Så tenker jeg at hvis du skal først drive og være liksom, i det offentlige, så må man tåle litt. Da. Men det er jo ubehagelig å få liksom, sinte meldinger, og folk kaller deg en idiot. Eller, liksom. Det er en ting, men når du går på deg som person, fordi folk er så dårlig til å skille sak og person, og ja, da kan man tenke, hvorfor gidder jeg dette? Ja. Men for min egen del, jeg kjenner litt på en pliktfølelse. Mm. Jeg har barn, det er neste generasjon, og når du får unger, så det setter et mer langsiktig perspektiv på ting. Mm. Så når jeg kan sitte med guttungen, og så slår det meg plutselig at
Forhåpentligvis så kommer han til å holde tale i begravelsen min. Mm. Så kommer han til å leve mange år etter det, og liksom, hva slags verden er det? Liksom, det får helt andre perspektiver på ting. Mm. Og da mener jeg at vi som har litt... vi har sterk nok rygg til å bære en litt ekstra byrde, og at da har vi en plikt til å gjøre det. Ja. Og jeg er, altså min motivasjon er at jeg er veldig, veldig glad i Norge, da. Mm. Og det landet vi har. For det er så sykt unikt. Og det er mange som ikke skjønner det. Mm. Det er en sånn Kipling-sitat, Rudyard Kipling, min favorittdikter. What do they know of England who only England know? Og det var egentlig mest sånn om å kjenne til imperiet og sånt, men liksom, du kan tenke på det mer, liksom, hva vet du om Norge, om den kulturen vi har, når du ikke har opplevd andre plasser og andre kulturer? Og jeg har vokst opp i USA, jeg har vært hjemme der mye på ferie, og den totale mangelen på tillit mellom folk som de har der borte, vi har et så unikt og godt og velfungerende samfunn, at det er vår forbanna plikt å gjøre noe og ivareta det samfunnet, da, og etterlate det i neste generasjon. Det er en sånn gammel odelstanke, odelsgården. Da. Vi har fått det samfunnet vårt, odelsgården, fra de døde generasjonene. Ja. Vi har det nå, og det er vår fordømte plikt å forvalte det og etterlate det i bedre stand til den kommende generasjonen. For det som vi glemmer litt i vår oljesmurte hverdag, og vår kontorvarme hverdag, er hvor mange generasjoner før det er bare sånn, bare det at du skal slutte å lage, altså du skal slutte... Ikke bare du skal slutte en biologisk linje som strekker seg millioner av år tilbake i tid. Ja, det, sånn, det er helt absurd. Men, ja. Du skal slutte med deg. Av en eller annen grunn er det veldig sånn, kanskje på grunn av den tiden du lever i, eller at du, hvem vet, men også gå litt sånn type kortere perspektiv. Ja. Alle de generasjonene som har gått før oss, og jobbet i tiår, brakt generasjoner videre, for å komme dit vi er i den dag i dag, som har gjort landet til det det har blitt, som har kjempet seg gjennom tøffe århundrer fra vikingtiden opp til nå, og som bare, som for hva da? For at vi skal ende opp sånn som det her. Og, det er det sånn, respekten av den innsatsen våre forfedre har lagt ned, for at vi lever det livet vi gjør nå. Ja, og liksom, du tangerer på et veldig dypt spørsmål akkurat der, som jeg synes er veldig interessant. Og det er jo, det er Friedrich Nietzsche, ikke sant? Han snakket jo det kjente sitatet av Nietzsche, Gud er død. Men folk, og det er jo litt sånn flåste ting, men folk tenker jo ikke på hele sitatet. Jeg husker ikke ordrett nå, men det er liksom, ja, Gud er død, vi har drept han, og hva skal vi gjøre for å gjøre opp for den store synden vår? Det er fra så talte Zarathustra. Og det Nietzsche liksom var opptatt av, var at den rasjonelle tanke, opplysningstiden har tatt liv av Gud. Fordi at verden er ikke mystisk lenger. Liksom selv om, jeg anser meg selv som en agnostiker som har tilbøyelighet til å tro. Jeg har lyst til å tro, men jeg finner det vanskelig. Og jeg skulle gjerne oppdratt barna mine til å på en måte være fullstendig innenfor den kristne troen og sånn. Men liksom, uansett hvor mye jeg prøver, så er ikke dette like ekte for meg som det var for min tipp-tipp-tipp-tipp-tipp-oldemor i 1820. Mm. Sånn, da var helvete og himmelen ekte plasser. Helt ekte. Liksom, det var ikke noe tvil. Og med opplysningstiden, som er bra, det var sånn det jeg sagt, det er ikke noen motstandere av opplysningstiden, så kommer liksom rasjonalismen inn, og vi skal forklare hele verden, forklare alt. Mm. Og da blir det vanskeligere og vanskeligere, vanskeligere å tro på Gud. Og med Gud, når han er død, Gud er på, liksom, stopp meg hvis jeg blir litt for ute på vidden her, men Gud er på en måte sånn, tradisjonelt sett på som sannheten, sant? At du har moralsk rett og galt når det har kommet ifra oven. Sant? Når liksom, det er en fasit da, som kommer ifra noe utenfor. Fordi ellers, uten Gud, så blir alt måte relativt. Vi kan finne frem til ulike typer moral, og det som er riktig for meg, ikke riktig for deg, verdirelativismen kommer frem. Mm. Og uten religion så er det en mulighet. Og Nietzsche, han så jo på dette egentlig som ganske sånn stor sorg, at, liksom, med Guds bortfall, og da kommer nihilismen, og det er det som muliggjør den klimakatastrofaliteten, eller liksom den tankegangen som vi har i dag, at livet er meningsløst. Hvorfor skal vi gidde å leve liksom videre? Kanskje vi bare har en stor fest, og så er vi siste generasjon? Mm. Hvorfor skal vi gidde å sette flere barn til verden? Hvorfor skal vi ta på oss den... Ikke byrden, men ja, det er jo tungt. Det er jo en utfordring å få barn. Men det er en enorm glede også.
en glede som jeg unner liksom, absolutt alle å oppleve. Og det, det er ingen omtrent 75 år gamle mennesker som angrer på at de fikk barn. Kanskje de angrer på at de ikke brukte nok tid med dem. Ja. Men, det glemmer man litt. Ja, og men med den, liksom, den ned, at man snakker det ned, og man synes det skal være så vanskelig, og folk kanskje gruer seg for å våge å få barn. Så kommer den nihilismen, og den er veldig farlig da. Og liksom, da kommer jo Nietzsche med liksom, ulike løsninger eller muligheter, og det ene var på en måte at vi skal strekke oss etter å bli overmenneske. Og det er ikke liksom sånn en blond-blåid nazi-ubermensch, men det er på en måte å bli det fullkomne menneske. At liksom hver generasjon skal strekke seg etter å bli enda bedre. Mens det andre alternativet, og det vi nærmer oss nå, det er det siste mennesket. Og det siste mennesket til Nietzsche, det var en sånn daff, komfortabel person, som ikke strever etter noe, som ikke vil, han vil hverken ha streven, og liksom ikke ha det kaldt, ikke ha det vanskelig, bare leve sånn kjempekomfortabel. Ikke noe ansvar, kanskje? Ikke noe ansvar. Han vil ikke lede, og han vil ikke bli ledet. Han vil bare være. Og det er det siste mennesket, mennesket som kanskje også slutter å reprodusere seg selv, og bare tar, ja, liksom, man kan gå fra nihilisme til, og nå glemmer jeg det fancy ordet for det, men hedonisme, hvor alt bare handler om nytelse, da. Ikke sant? Og man presser seg ikke mer, man har ingenting å streve etter, man ser ikke det større bildet, og man bare forsvinner i en sånn rus av, ja, av opium, hvor bare alle smerter er borte, kan ikke vi bare liksom ha det deilig. Det beskriver livet mitt på midten av 30-årene. Det er skikkelig vondt. Det er en sånn vond ting å se tilbake for min del, men lærer ikke det også. Det er akkurat der jeg var i begynnelsen av 30-årene, midten av 30-årene, isolert, som tok familie, universet på alvor, og så offret egentlig alt, liksom, tid, så satt alt tid til unge, så den biten var veldig kjekk, men den der evnen og lysten til å ta ansvar, til å bygge meg selv litt videre, til å gjøre noe for folk rundt meg, til lokalsamfunnet, til jobben min, alt var bare sånn at jeg skygget alt. Og akkurat de tingene du har ramset opp der, var i den der nihilistiske zonen der, hvor liksom, det er ikke villig til å ta på seg noen som helst byrder. Og jeg kjenner meg jævlig igjen i 30-årene, annet enn at liksom, jeg skulle være familiefar. Ja. Så det er jo en fin verdi, men liksom, man skal også være familiefar, og i tillegg også bringe ting videre. Du skal ikke... Nei, og det er familietradisjoner, og liksom, historie. Kanskje man oppkaller barnet etter en forfedre, og liksom, det setter ting i denne lange perspektivet. Og det å få flere enn to barn, da, eller sånn, typ, altså, mer enn ett barn, det henger jo sammen med dette her. Ikke sant? Hadde jeg vært den jeg er nå i begynnelsen av 30-årene, for å si litt sånn veldig enkelt, så ville jeg tenkt sånn, selvfølgelig skal jeg ha flere barn. Men sånn, det er det som er sånn der, det triste med tobarnsfamilie nå, at man synes det holder. Det er ikke en ambisjon om å lage en større flokk, det er ikke en ambisjon om å lage en større arv. Altså, faktisk at barna også har sinnssykt glede av det. Altså, det er på en måte noe av det fineste tingene jeg ser, er når jeg møter andre som har 3, 4 og 5 søsken, og når de møter sammen med sine partnere, altså jeg får gåsehud, det er så god energi, og det kan også være liksom, på en måte også dårlig energi og masse fæle ting inne der, men det er et eller annet sånn, den flokken med søsken samles, den vil jo aldri jeg kunne oppleve, og jeg tror ikke mine, liksom, mine to døtre heller vil oppleve det, ikke sant? Og det er bare sånn, ja, og det er sånn, den der, sånn, det oppdaget i hvert fall jeg for sent i livet, at typ, ok, kunne man gitt barna sine, for man skal ikke være her som foreldre i så himmelens mange år, og man blir sånn veldig lite mobil og funksjonell i siste senere år også, så har vi sånn en søskenflokk, verdien av det. Nei, jeg synes jeg er ekstremt vakker, og det er bare sånn alle som har det, tror jeg vet hva jeg snakker om nå. Altså hvor fint det er å ha den biten der, og vite at den er der når foreldrene dine er borte. Ja, jeg tror du har absolutt helt rett i. Og så er det jo spørsmålet, hva kan på en måte samfunnet, liksom, jeg mener at samfunnet må tilrettelegge i større grad for at folk kan få flere enn to barn. Og at det er en interesse, liksom, ja, kall det en nasjonal interesse, men en interesse av at landet skal på en måte fortsette. Og den har jeg, og liksom, det var jo en fra MDG som kalte meg liksom, nasjonalist på grunn av dette. Nasjonalist, nasjonalkonservativ, disse ordene. Liksom, jeg er opptatt av det landet vi har. Det er en ære, det landet vi har fått arve av våre forfedre. Og jeg tror på et konsept om utvidet demokrati, i den forstand at vi må ta hensyn til de døde og de kommende i de beslutningene vi tar.
Og det liksom, mange har liksom det kommende aspektet, og det jo folk på venstresiden og på liksom, i miljøbevegelsen tenker jo til en viss grad om liksom, kommende generasjoner, men vi må også respektere hvor det kommer fra da. Sånn, interessene til de som har vært før oss, og det arbeidet de har lagt inn for det samfunnet. Vi har liksom velferdsstaten vår, norske oljeeventyret. Herregud. Da Nigeria, de har jo like med olje som oss. Okay, mange flere mennesker, men de har ikke klart å forvalte de nærhetene like bra. Mm. For vi hadde ansvarlige, langsiktig tenkende mennesker som styrte landet vårt på den tid. Mm. Arbeiderpartiet på den tid. Det var et statsbærende parti. Det var et parti som tenkte på nasjonen. Og jeg føler ikke at man gjør det i samme grad i dag. Har du en feeling at okay, vi har fått oppnått en enorm velstand og en nasjonbygging uten sidestykke med olja, men til syvende og sist, hvor ender vi egentlig opp med tanke på olja, med tanke på hvor mye penger vi faktisk har, hvor mye vi søler vekk, hvor mye vi faktisk, altså bare se på, sånn på offentlig sløsing, se på ting bare sånn, det spiller ingen rolle, 50 milliarder her, 100 milliarder her, togbane til 1 billion her, altså det er sånn, den skjødesløsheten, som er tanke på også sånn der, som du ser som Sverige, og så har jeg bare, hvor mye, hvor kort tid det skal til for å smuldre opp en kultur, da, en tradisjon, med, altså, og på en måte, ja, rikdommen med oljen er på en måte også vår kryptonitt, tror jeg. Ja, det er liksom, det er nesten litt sånn poetisk ved det, at den store gaven vi fikk, er jo det på en måte som også ødelegger oss. Ja. Fordi Norge tradisjonelt sett, vi er jo et land av bønder, av liksom småkårsfolk, av vanlige hardt arbeidende menn og kvinner, som måtte stå opp om morgenen og gjøre en innsats. Så, ja, og så har vi bare blitt, vi lever i en sånn kunstig verden. Så nei, det er grusomt vanskelig, liksom, hva skal man gjøre? Det blir jo sånn som vi snakket om i stad, med disse Disneyland-ulvene. Da skal vi skape oss selv kunstige utfordringer. Ja. Der tenker jeg litt tilbake til si forsvaret da, at man i hvert fall har noen sånne plasser hvor man presses skikkelig, hvor man må offre noe for fellesskapet og gi tilbake. Så jeg er jo veldig tilhenger av verneplikten, og den smuldrer jo opp. Det er liksom greit, situasjonen endret jo seg etter den kalde krig, man har ikke behov for like mange soldater i dag som man hadde da, men jeg ser på det nesten som en videreføring av skolegangen. At det er noe alle bør være igjennom, menn og kvinner. Og selv om jeg kanskje forsvaret endrer seg, vi har liksom en droneoperatør, men driter det, alle må innom, alle må liksom slite litt grann, og gi tilbake, og enten militær verneplikt, eller noe annet jeg er veldig opptatt av, og det er samfunnstjeneste. At man trenger folk i så mange aspekter av samfunnet, at man burde hatt en sånn ordning hvor man, ja, noen gikk i militærtjeneste, noen gikk i samfunnstjeneste, før hadde man jo siviltjeneste, men det var jo bare for sånne militærnekter og hippier og sånt. Ja. men samfunnstjeneste, hvor man på en måte bruker et år og gir tilbake, og blir satt inn i funksjoner rundt omkring, hvor man har behov. Jeg jobber jo som lærer i skolen, og jeg har spurt liksom, kollegaer, hva er, liksom, det er jo mange lærere som slutter, hva skal til for at vi bare kan liksom holde det gående bedre, gjøre en bedre jobb, enten i skolen eller blant sykepleiere. Ja. Flere hender. Hadde vi fått inn i hver klasse en eller annen sånn, ja, 19-20-åring som har en samfunnstjeneste som er under veiledning fra en lærer, så ikke liksom en sånn ufaglært lærer som man har mye ut av i dag, men som går inn og, kan ikke du ta med deg han eleven, kan ikke du gjøre det, kan ikke du liksom, en assistent, rett og slett, så hadde det tatt av mye av jobben til læreren som står der, gjort det mye lettere å følge opp elevene, og gjort en bedre liksom, undervisningssetting. Og det samme innenfor helsevesenet. Sykepleiere har ikke tid. Bare få inn noen hender til å avlaste. Mm. Og så en, du gjør en plikt for samfunnet. Du gir tilbake etter 13 års skolegang. Mm. Vi får veldig mye gratis i samfunnet. Vi er så jæklig opptatt av alle rettighetene våre, men vi glemmer pliktene våre. Og vi har ingen plikter mer. Alt er bare kreve. Nå ble jeg litt sånn engasjert. Men det er den pliktfølelsen som er borte. Yes. Og kunne man hatt liksom, innenfor samfunnstjeneste, gi tilbake innenfor helsetjenesten, skole, kanskje liksom sånn legeassistenter, fått det spredt utover hele landet, der man trenger folk, så hadde det avlastet mye. Det hadde gitt disse menneskene en god erfaring. I førstegangstjenesten, når du møter folk fra hele landet, du møter folk på tvers av klasse, og bakgrunn, etnisitet, du er sammen med en felles opplevelse. Det kunne man hatt i en sånn tjeneste, kanskje litt mindre grad enn det militære. Da. Kanskje du hadde hatt 2 måneder med sånn rekruttskole og opplæring og så ut. Også en annen ting du gjør, er at det eksponerer folk for karrieremulighetene.
Jeg hadde liksom aldri tenkt å bli i forsvaret lenge, men jeg trivdes veldig godt, og da kunne jeg, liksom, da kunne jeg gå inn i det. Og sånn som det amerikanske forsvaret, det jo helt profesjonelt, ingen vernepliktige, og de, liksom, de fleste soldatene der jo folk fra lav inntektssamfunn, eller deler av samfunnet, som bare trenger noe. Man kanskje man får det som alternativ til fengsel. Det liksom, du rekrutterer på en mye smalere grunnlag, mens det norske forsvaret mye bredere, og det veldig sunt. Og jeg tror du kunne rekruttert flere folk til å bli lærere, flere folk til å jobbe som i sykepleien, til å jobbe de plassene, hvis man hadde eksponert flere for det. Samtidig så kunne man tatt litt tak i dette her overutdannede samfunnet vi går imot, hvor alle sammen skal liksom ha en mastergrad. Ja, greit, jeg har en mastergrad. Hva så? Bare fordi at man har en grad betyr at man smart, og spesielt nå til dags, hvor stadig flere tar høyere utdanning, og da går det inflasjon i disse gradene, og de blir verdiløse. Tenk deg også bare det at den verdien av å sitte på et jobbintervju, og at vi er arbeidsgiver, at vi får en kultur hvor arbeidsgiver sånn, ok, du har hatt samfunnstjeneste ett år fra du var 19 til 20. Ja. Du hadde ikke fått jobb her hvis du ikke hadde hatt det. Mm. Har du vært ute og reist et år og bare vært og kost deg på oppsparemidler, arv eller et eller annet sånt? Okay, det er på Bali. Her på en måte, ja, ikke sant? Det er sånn en språkreise her, sånn litt noe vagt, liksom den type. Det er ikke sånn interessante mennesker. Vi har folk som faktisk gir noe tilbake til samfunnet, som har tatt den samfunnstjenesten. Jeg synes det er en veldig, veldig god idé. For det aktualiserer litt de pliktene da. Ja. Hvilken plikt er det vi har i samfunnet i dag? Og det er plikt å betale skatt. Betaler du skatt, så har du fengsel. Og mange tenker at gjerne at ja, men det holder jo. At man, liksom, man gjør sin plikt gjennom å betale skatt. Men det er på en måte, det er noen, liksom, litt, nesten litt sånn åndelig over det, at man skal fysisk gi noe tilbake da. Av tiden sin. Ja, av tiden sin. For vi har fått så mye gratis, vi har fått det her samfunnet, og da bør man gi litt tilbake. Da. Og så tror jeg bare det, man har godt av det, rett og slett. Ja. Ja. Nei, amen. Amen. Så dette her får du inn i den norske kulturen i løpet av. Du er bare 30 år, da, så du har jo rikelig med tid til å... til å markere deg, men det er jo litt interessant at du ikke er sånn kjent eller eksponert enda da. Ja, jeg har jo prøvd meg litt i partipolitikken. Jeg har lært i større grad med erfaring å holde litt mer kjeft, for at jeg har på en måte liksom, jeg satt i sentralstyret i senterungdommen. Da var jeg liksom på nasjonalt nivå og sånt, og da kom det opp saker som jeg bare, det mener jeg noe veldig hardt om, så det er det som da sier jeg det. Og så er jeg en veldig direkte person, som nok folk kan oppleve som ganske sånn, ganske krass, eller kanskje fintlig. Ja. Er du kjent med disse 16 personalities-testene? Nei. Myers-Briggs, det er liksom en grov inndeling i 16 ulike personlighetstyper. Og jeg har en type som er veldig direkte, da. Og jeg mener liksom ikke noe vondt med å være direkte og si hva jeg mener, men jeg har liksom ikke noe, jeg har ikke mye til overs for ineffektivitet, for at det sløves. Jeg forventer at folk gjør en god innsats, liksom, eller i hvert fall like mye som det jeg gjør. Og at jeg lar ikke emosjoner blande så mye inn i meningene mine, vil jeg våge å påstå. Jeg blir engasjert i ting, men når jeg gir liksom, tilbakemeldinger, eller sier hva jeg mener om en sak, så kan det oppfattes som veldig sånn, hardt, da. Og uten at det egentlig er intensjonen. Jeg vil bare liksom si hva jeg ærlig mener. Så jeg måtte ha lært litt at kanskje det er best å ikke si så mye ofte, holde seg litt tilbake igjen, hvis man skal overleve politisk. Da. Så det er derfor jeg ble litt redd når denne saken ble så stor. Tenkte jeg, nei, nå kommer folk til å liksom vil kaste meg ut, eller liksom, dette var for ytterliggående. Eller, ja. Nei, men jeg tror jo flere sånne ting du oppgir, så både får du tykkere hud, og det tror du høster veldig mye respekt, da, at på en måte man står rakrygget i det, for det er sånn, ok, men dette her er jo litt det man... Det vi kanskje ser litt for lite av politikere, at det er den der, dette blir liksom hardt å si, men den sykemeldingskulturen, den unnvikenheten du ser i byråkratiet, i sånne offentlige selskaper, hvor lederen ikke så sitter på sånne syke direktørposter, aldri stiller opp i media og bare gjemmer seg hele tiden. Ja, men så, det er litt media da også, fordi at media skal alltid ta politikerne, for det er den minste sak. Ja, ja. Da får du feige, da får du unnvikende politikere, da får du politikere som ikke vil svare på ting, fordi da, liksom, jeg vet jo at hvis jeg svarer litt sånn krass eller litt veldig rett fra levra, da blåses det opp, og så er jeg public enemy number one, og så får media klikk på det. Du har ikke, man skal jo ikke ha kontroll på media, det er ikke nei, det det handler om. Det er jo det biten at det er den fremstillingen som er så utrolig
i bunn og grunn journalisten og så på en måte desken redaksjon subjektive vinkling av det innhold den setningen eller den teksten som blir skrevet. Hva meningen her? Så det eneste som du får du kan være sikker på at tingene dine kommer fram en uredigert kronikk hvis du får den helt tatt igjennom eller faktisk da en podcast som da liksom. Det gøye med disse kronikkene som du nevner at du kan gjerne få kronikken liksom uredigert men du velger gjerne en overskrift som kan liksom være den mest sånn clickbait-skapende. Yes. Og jeg hadde en, så liksom, det var en lærdom da. For lenge siden jeg skrev en kronikk om monarkiet. Ja. Jeg er tilhenger av monarkiet, jeg er tilhenger av tradisjoner. Okay. Jeg er tilhenger av tanken om at liksom, tradisjoner kan jo være litt irrasjonelle, men at de funker, de har en funksjon, vi kan ikke bare fjerne dem. Så i alle fall, jeg skrev en kronikk pro-monarkiet, og da skrev jeg en sånn bisetning, at jeg er sikker på at hadde man hatt en folkeavstemning om monarki i dag, så hadde det fått tilslutning. At folk flest er for monarkiet. Og hva ble overskriften på den artikkelen jeg skrev? Ønsker folkeavstemning om monarkiet. Og da tenker du de som ikke leser artikkelen, som bare leser overskriften. Jeg hadde jo folk som var helt enige med meg, som skjelte meg ut. Ja, ikke sant? Men da har jeg lært av det. Så jeg legger alltid inn litt sånn spisse ting i artiklene mine, for da vet jeg at det er antageligvis det de trekker fram, og så kan jeg få folk skjønne hva det går i da. Ja, det den der den risikoen at du vet ikke hvordan det blir fremstilt, spesielt hvis du er en som liker å herje litt med journalister og krige litt med det, så men kan vi se for meg Asle Toje likte vel sikkert den kronikken her godt da. Det kan godt være. Jeg liker veldig godt Asle. Jeg kan nesten fortelle at jeg har et godt forhold til han. Jeg synes at han en av de mest intelligente mennene vi har her til lands. En mann som kan, liksom, han en god frontfigur for konservatismen. For han klarer å ta tak i spørsmål som innvandring, som liksom, klima, mange ulike ting, på en måte som vennlig, og som folk liksom aksepterer. Og jeg ble ganske starstruck av Asle Toje i 2015. Da fikk jeg boken hans av en kompis, Jernbure, og jeg har aldri hørt om han før. Han kompisen min bare, les den her, dette vil du like. Liksom, blown away. Ja. Denne mannen her må jeg møte. Han vil jeg bli venn med. Ja. Og så da gikk jeg inn i sentralstyret, satt i senterungdommen, og jeg skulle på Arendalsuken, du kjenner vel til politikerfestivalen. Ja, vurderer å ta en tur neste år og bare lage noe faenskap der, altså. Det hadde vært moro, det har jeg blitt med på. Og så da fordelte vi debatter, liksom, ja, noen må gå den, noen må gå på den. Jeg gikk gjennom skolepolitikk, og så var det gjennom forsvar, og der skulle Asle Toje være med. Da tenkte jeg har lyst til å bli kjent med han. Og det er litt igjen til min personlighet. Jeg har litt en sånn måte å lage strategiske mål og jobbe mot dem, på en kanskje litt sånn kynisk måte. Så jeg bestemte meg, jeg skal på Arendalsuken, jeg skal bli venn med Asle Toje. Og så kommer vi til den debatten. Forsvarspolitikk, det var meg. Asle, og en del andre politikere, samt en gammel general som heter Sverre Diesen. Og Sverre Diesen han sånn veldig opptatt av liksom, det motsatte av meg, høyteknologisk forsvar, liksom, jagerfly, heimevern er ikke så viktig, ikke så mye boots on the ground, men liksom, forsvaret anno 2008, liksom, der man skulle. I alle fall, Asle kommer på den debatten, Sverre Diesen har ikke kommet ennå, alle går bort for å snakke med Asle, fokker sjansen. Og så blir bare Asle borte da. Bare forsvinner. Og så kommer Sverre Diesen, og så sitter alle i panelet og venter, så bare Asle bare blir helt vekk. Ja. Og så kommer han liksom vramlende inn i rommet, og bare, beklager at jeg var borte. Det sto et bord i det andre rommet, her ved siden av, som hadde stått i London under 2. verdenskrig. Og det bordet, det var der man hadde planlagt innsatsen til den norske handelsflotten. Det var liksom veldig viktig bord, så han hadde stått og liksom, så sett på dette bordet og liksom tatt inn inntrykkene og liksom skikkelig der da. Og så går på en måte debatten sin gang, og det blir liksom, ja, jeg får jo mye kjeft av Sverre Diesen for å være liksom senterpartipolitiker, jeg ville gå tilbake til Napoleonstiden, og jeg siterte en eller annen sånn britisk adelsmann, og jeg så at Asle nikket og anerkjente det, det var stemning. Ja, det jeg siterte, det var en som heter Lord Palmerston, og jeg sa at liksom, we have no eternal allies, no perpetual enemies, our interests are eternal and perpetual, and those interests, it is our duty to follow. Liksom, saken er altså at vi kan ikke bare tenke sånn kortsiktig, bygge ned forsvaret nå, fordi vi har en evig plikt å forsvare landet vårt, uansett hva som måtte komme, så vi må opprettholde en viss beredskap. I alle fall, Asle likte det. God stemning, debatten er ferdig, alle går for å snakke med Asle igjen.
Og da tenkte jeg, ok, jeg bare snek meg ut, jeg gikk inn i naborommet, så satt jeg og så på dette flotte bordet. Ja. Og så Asle ferdig og snakker med de andre, så han på vei ut, og så bare ser han at jeg står og ser på det bordet da, så stopper han liksom opp, og kommer han inn og bare, hei, flott innlegg du hadde, og så står vi og snakker med dette bordet kjempelenge, og så venter vi opp og trasker rundt i Arendal sentrum, så spør jeg han, kan jeg få lov å legge deg til på Facebook? Ja. Så var det mission accomplished, og så har jeg hatt en god tone med Asle, og jeg har hatt han på en rekke liksom, Senterparti-arrangementer, og andre arrangementer. Sånn er det her. Jeg vet ikke om jeg skal gå så mye inn på det, men jeg stiftet en sånn konservativ studentforening da jeg gikk på Universitetet i Oslo, og det var tanken at det skulle være en sånn paraplyorganisasjon for konservative i liksom, Senterpartiet, KrF, Høyre, Fremskrittspartiet, liksom en sånn drikkeklubb, rett og slett, bare hvor vi kan sitte sammen, snakke og... I Chesterfield-møbler og... Ja, vi fant liksom gjerne litt sånn mørk pub med dype stoler og liksom... Og det er kjempegøy. Jeg er jo ikke der lenger, jeg er jo ikke student lenger, men den organisasjonen levde jo videre og har klart seg. Mm. Og jeg har aldri hatt så heftige diskusjoner, for vi hadde katolikker som var knallharde på den ene ting, vi hadde sånn liberal-konservative fra Høyre som var liksom der, og noen nasjonal-konservativ og det var sånne heftige diskusjoner da, skikkelig god stemning. Mm. Og da fikk vi inn en rekke ulike foredragsholdere, blant annet Asle da. Ja. Den foreningen lever i beste velgående nå, og de har lokallag i Oslo og Bergen og Stavanger og Tromsø til og med, og, og de har hatt noen arrangementer hvor de er unge, de er litt, de er mest menn, litt sånn harde på sakene sine, i differanse til på en måte, DKSF, som er den konservative studentforeningen, sånn unge høyre studenter som har liksom sånn champagne-smaking, mens de har arrangert debatter om hvor det finnes flere enn to kjønn, og fikk motdemonstrasjoner. Ja. Ja. Så det er moro, de klarer seg, de har hatt noen internasjonale møter, og det er morsomt å se at det frø jeg plantet da, med noen andre i 2017, har vokst. Du nevnte Ungdomspartiet her i sted. Ja. Var det Espen Goffeng som sa det? Jeg husker ikke, jeg tror det var Espen. Er det ikke på tide å bare avvikle Ungdomspartiene nå, du? Med argumentet da, vi flasker bare opp en gjeng med politiske broilere som blir sånn ekstremt strømlinjeformet av den partipolitikken som kommer fra toppen. Det er et... Ja, altså, hva skal jeg si? Jeg hadde mine år i senterungdommen, og jeg synes det var en veldig god skole å gå, fordi at mye av det du gjør er jo rett og slett trening i politikkutforming. At man trener på å lage et partiprogram, man trener på å ha vedtak og debatter og diskusjoner, og du møter folk fra hele landet. Og, liksom, jeg har jo venner i hvert eneste fylke i landet. Jeg har vært i alle fylkene i Norge. Faktisk til og med Romsdal, for det var en kort tur. Mye gjennom Senterpartiet, eller Senterungdommen. Mm. Og du merker jo også at liksom, folk ifra, som har gått liksom, litt i Ungdomspartiet, man er... kommunestyremøter, det å ha møter, man er litt mer trent, og man kan gjøre det litt mer profesjonelt da, så det er jo en fordel. Men det er et problem definitivt at folk bare går disse partiskolene. Så kommer du inn, kanskje du blir ungdomspartileder, får ikke helt tid til å ta deg en utdanning, du får en jobb på Stortinget, rådgiver for et eller annet, ja, du er flink med mediekommunikasjon, og så baller det på seg, og så blir det jo en sånn politisk elite. Det finnes jo en politisk elite i Norge, det er ikke noe tvil om det, den ser du i Arendalsuken. Norge er et lite land, det er kanskje ikke mer enn par tusen mennesker i den media- og politiske og næringsliv-eliten. Og man blir ganske tett med hverandre, og en ting jeg merket da jeg var i ledelsen av Senterungdommen, er at man er jo på turer med andre partier, ungdomspolitikere, man blir liksom tatt med på sånn smørehelger hos ulike organisasjoner, og det er jo gøy, men og så omgås man hverandre da. Og jeg så en ting som jeg synes det var at toppskiktet ble ganske likt hverandre. Det ble liksom en lik politikerkultur på tvers av partiene. Mm. Og da hadde man et sånn tydelig eksempel på det, da jeg begynte i Senterungdommen. Og da var det ledelsen av Ungdomspartiet gikk inn for brandfakkel og avviklet pelsdyrnæringen. Mm-hmm. Og det kan man mene mye om, og det er en helt annen diskusjon. Men det var i hvert fall ikke noe man hadde noe støtte for i grasroten. Og jeg tipper at det kom fordi at man hadde liksom, det hadde jo vært en behagelig ting å mene sammen med alle de andre liksom, ungdomspolitikerne. Nettopp. Ja. Ja. Og de tappte jo den saken så det sang. Liksom, Ungdomspartiet var jo helt uenig, og de tappte den. Ja. Men jeg synes det bare stod som et sånn tydelig eksempel på forskjell mellom elite og grasrota. Mm.
Det er noe som, det er jo noe som er som helt usynlig for for de aller aller fleste av oss, som er jo sånn som Sanna Saroma skrev jævlig bra på Facebook i dag om fylkespolitikere. Men hva er det du skriver her? Det er sykt mange folk som lever av noe så meningsløst som fylkespolitikken. Fylket er en fantastisk leke og gravplass for gamle ordførere og stortingspolitikere som ikke har klart å gi slipp på den politiske karrieren. Et dalende politisk virke avrundes med utmerket bevertning og fete godtgjørelser i fylket. Hvorfor slippe inn de yngre når man selv føler at man har fortsatt så mye å bidra med? Og for all del, i fylket behøver man ikke å bidra så mye heller. At hele fylkesnivået fremdeles eksisterer som et folkevalgt nivå skyldes fylkespolitikerne selv. De er inkorporert i tunge verv i sentral- og landstyrer i alle partier og sørger for å bevise hvor viktig nettopp deres arbeid er. Sannheten er at ytterst få hadde merket noe om landet ikke hadde hatt en eneste fylkespolitiker, naturligvis med unntak av fylkespolitikerne selv. Det var en kraftsalve for ja, vår finske venn. Men så, jeg elsker jo henne da, så det jo, men det som... Hva er det egentlig fylkespolitikere gjør og driver med? Jeg er ikke fylkespolitiker, jeg er nylig valgt kommunepolitiker. Så da vet du kanskje hva fylkespolitikerne driver med da? Litt grann. Jeg har mange venner som er fylkespolitikere. Mm. Jeg synes det har en viktighet, for det koordinerer jo en rekke på en måte, tiltak på fylkesnivå. Liksom, veibygging er jo et sånt fylkespolitisk ansvar okay. I stor grad. Og det kan man ikke overlate bare til kommuner, og kanskje heller ikke til staten, jeg er litt usikker på det. Altså, det er jo tannleger er jo også inne i det, og det er jo litt merkelig. Vet du, kritikken var jo sånn at Akershus trenger ikke 26 politikere på full lønn. Har de såpass mange? Det er vast. Det er litt absurd. Jeg ville kanskje heller hatt noen flere fulltidslønnere på kommunalt plan, men jeg skal liksom mele min egen kake da. Ja. Fordi at det går jæklig mye tid til møter og til liksom politikk. Det skal jo ikke være en sånn flott ugle du hadde. En sånn fulltids... Jeg vil helst unngå profesjonelle politikere. Og så for min egen del er jeg jo lærer, så jeg blir jo frikjøpt for å gå på liksom, kommunestyremøter og sånt. Så jeg går på en måte i null og kanskje får en godtgjørelse på 600 kroner for et møte. Mm. Men det er jo ganske mye møter i fortkant, for du må liksom forankre vedtak i partiet, du må koordinere det. Det er mye ting. Men på fylkesnivå, fylken er viktig. Hvor kommer ordet fylke fra, vet du det? Men nå må du belære meg. Ja, den skal jeg belære. Lektor Jordal kommer frem yes. og gi litt informasjon her. Nei, fylke, det er jo gammel norrent ord. Fylking. Ja, stemmer det. Sant? Og det brukes i mange plasser. AUF, hva står det for? Arbeiderpartiets ungdomsfylking. Mm. Og en fylking, det var en hærenhet, en militær enhet, som var liksom ja, de frie mennene som møttes til fylking, når det skulle gå i strid. Og hver fylke, sånn historisk sett, var på størrelse med en sånn militær enhet. Mm. Og de har jo en god del, liksom det. Fylkesnivået ser jeg kanskje på som viktigst, for at det forvalter en kultur og en tradisjon. Det er noe eget for telemarkinger, det er noe eget for hordalendinger, noe ekstra eget med bergensere, og trøndere og liksom disse forskjellige gruppene da. Vi har jo hatt borgerkrig i landet vårt på 1200-tallet mellom disse grupperne. Og heldigvis ikke så mye mer ut av det, men så, for fylkesnivå anser jeg som en viktig sånn, kulturbærer. Kanskje, jeg vet ikke nok om alt hva de gjør politisk, så kunne jeg uttale meg så grådig mye om det, men jeg tenker at det er et nødvendig nivå. Så jeg er ikke helt med at man skal avvikle det, for hva hadde det blitt da? Ok, større kommuner. Senterpartiet, vet du, vi skal ikke ha noe kommunesammenslåing. Mm. Frivillig kan det funke, men jeg mener at en styrke med det norske demokrati er at det er små avstander da, mellom folk og politikere. Det har jeg merket med inboxen min. og også lokalt, folk ringer jo til meg og andre og liksom vil liksom fortelle saken sin, og jeg synes det er positivt. Men på fylkesnivå, det er viktig kulturbærer, og det er viktig, en viktig institusjon for å samkoordinere fylket. Nei, unnskyld, liksom, de gjør det ikke kommunene da. Men om det er nødvendig å ha såpass mange fulltidslønnede politikere på fylkesnivå, kanskje ikke, kanskje litt flere på kommuneplan. Det er jo noe som er gærent nå selv, liksom, da Bane Nord tenker sånn, oi faen, de har mange fulltidslønnede folk, det er toppledere. Ja, og det er jo, liksom, hva skal vi si, lønninger til politikere er jo en sånn inflasjonssak nesten. Sånn, jeg husker ikke hva stortingslønnen er nå, men for en vanlig stortingsrepresentant, kanskje du kan sjekke, men jeg tror det er 1,1 millioner eller noe sånt.
en god lønn, og ta for min egen del da. Liksom, ok, jeg kan bare ta min bakgrunn. Jeg har en bachelor i administrasjon og ledelse. Mm. Jeg tok den fordi jeg tenkte jeg kunne gå tilbake til forsvaret, kanskje. Og så tok jeg en master i statsvitenskap. En bachelor, nei, et årsstudium i historie, et årsstudium i engelsk. Det tok jeg samtidig. Så jeg var ikke noen sånn evig student. Siste semesteret mitt så hadde jeg 75 studiepoeng. Vanlig semester er 30. Mm. Så det var liksom ganske intensivt. Og så har jeg pedagogikk for å bli lærer. Mm. Den beste muligheten jeg har for å ha millionlønn, er jo å bli stortingspolitiker. Mm. Ja, selvfølgelig så kunne jeg kanskje jobbet i bedrift som myndighetskontakt, eller noe sånn påvirker, eller hva det måtte være. Men det er liksom det der man har muligheten for sånne som meg. Så hvis det er noen private bedrifter der ute som har behov for en litt frittalende kar som er flink til å få gjennomført ting, så hit me up. Men annet enn det, så det blir liksom veldig, veldig ledende da. Og de lønningene øker. Mm. Hva synes du om politikere som utnytter sin politiske erfaring og fartstid og skal vi si også innpass i politiske miljøer med å gå rett til lobbyvirksomhet og til konsulent PR-byråer som First House og så videre? Ja, men ja, man kan jo si at spør om det er etisk riktig og sånt, men men ta fra deres perspektiv igjen, hva er det politikere er flinke på? Det er networking, det er liksom en viktig egenskap å komme seg opp og fram. Det er det å få gjennomslag for ting og jobbe fram liksom, løsninger. Altså, unnskyld, jeg synes nå det er ganske naturlig at mange, hva annet skal de gjøre da? Så når du har vært politiker hele livet ditt, du har jo ingen annen arbeidserfaring. Det enkelte liksom, statsråder nå, ta Kjersti Toppe for eksempel, hun er utdannet lege, og seksbarnsmor, en sånn imponerende dame. Men hun har jobbet på Stortinget, jeg vet ikke, siden 14 år, eller liksom, kjempelang tid. Det å gå tilbake til å bli lege etter det, da må du liksom få frisket opp utdanningen din. Du må gjøre ganske mye. Og hun har jo en utdanning, mens det er mange andre som har en liksom, sånn som meg. Da. Hva skal de gå til? Så det er på en måte en naturlig mulighet, men jeg synes det er veldig negativt at man har sånne firmaer som forsøker å påvirke sånn som de gjør. Men politikerne har jo en viss, liksom, det er jo en viss erfaring man får fra det, å leve det livet og holde på med det der, som har jo en viss nytte, også for bedrifter. Det har jo en ekstrem nytte for å komme seg inn i, også for å få landet avtaler, få innpass i visse byråkrater, til politikere, komme frem til de riktige møtene og få... Og det greiene der er jo, så synes jeg er ganske spesielt. Man kan jo si sånn der, ja, hva skal politikerne gjøre etter at de har vært her? Altså, jeg er bare sånn, fra toppen av hodet, enhver politiker som har vært et stortingsrepresentant er stort sett ganske flinke til å snakke for seg. De har ganske mye erfaring med hvordan norsk politikk og hvordan landet fungerer. De kan bli samfunnsfaglærere. Og det å bli bare sånn, du leste meg rett her, bare sånn, det å bare bli lærer. Ja. Altså bare sånn der, jeg tror enhver stortingspolitiker ville vært i god stand til å bli en norsklærer, samfunnsfaglærer, altså på et ungdomsskolenivå, videregående nivå, barneskolenivå, kanskje på universitet, høyskoler. Altså, det bør være nok av, skal vi si, nyttefunksjoner. Altså, på det, er det et sted vi faktisk kunne ha stortingspolitikere eller gamle byråkrater som kom inn og gjør nytte? Ref, det vi snakker om det samfunnsaspektet her et sted, så er det å gi tilbake til samfunnet og være i form av et læreryrke. Da. Ja, for eksempel. For eksempel, man kan ha hatt en egen... Liksom, det finnes mange ulike måter å bli lærer på i dag. Men kanskje man har hatt en egen sånn sti for ex-stortingspolitikere. men liksom, jeg skal ikke forsvare at folk går til mediehus, påvirkningsbyråer og bruker... lobbyistbyråer, det synes jeg ikke noe om. Jeg synes man burde hatt en sånn god karantene på ikke å ha noe innblanding der etter man har vært politiker. Så synes jeg at man også som politiker bør være forsiktig med omgangen med de grupperingene. Ja, det er helt klart. Og liksom, i USA, det er jo på en måte en av de mest korrupte landene, men man har jo bare legalisert korrupsjon gjennom disse lobbyinstitusjoner liksom, og donor og sånt, så det synes jeg ingenting om. Men jeg tenker at for politikernes en del, og de man stemmer fram, så å være politiker bør aldri være din måte, primær inntektskilde, eller din primær funksjon. Fordi da er du så jæklig redd for å tape den. Jo, det er greit nok. Ja, men da blir du feig. Jo, det er greit nok. Men det er jo hele det der
problemet at når du får det, det ikke så veldig ulikt en idrettskarriere hvor du står på pallen, du har publikum, du har fans, og så skal du gå tilbake til en A4 hver dag etterpå, som en jævlig vanskelig overgang for de som skal si toppidrettsutøvere. Ja, ja. Som virkelig, og det er sånn er det, men så, du er stortingspolitiker, du er vant med, liksom, du er søkelys, du har masse sms'er, folk som vil ha tak i deg, du skal... Mediepåvirkning, ja. Media, du blir invitert som skal være med i debatter, du er på TV, du er på radio, og så bare sånn, det blir en sånn below my pay grade feeling å gå tilbake til en ungdomsskole, altså en helt vanlig lærerjobb, og den der tror jeg bare sånn, da er det penger som rår, at du har tilegnet deg et status, en oppmerksomhet, eksponering og et inntektsnivå, så bare sånn, ok, men jeg har jo lyst til å beholde dette, dette er jo litt meg nå. Ja, og det er det at man verner seg veldig om det, og da blir det å være politiker et yrke, og ikke en sånn mer edel motivasjon. Ja. Og da tror jeg man får den feigheten, sånn som jeg har kanskje merket av, at man ikke tør å si det man faktisk mener. Ja. Man må helst bare sitte stille i båten og overleve neste lokalvalg. Ja. Og få liksom tilslutning fra partiet ditt. Mm. Så jeg tror man får mindre frittalende folk av det der. Ja. Mm. Men hadde du hjulpet deg å liksom, ha hatt sånn typ maks 8 år på tinget, for eksempel? Kanskje, kanskje ikke. Og så hvis du har 4 år til, så må du virkelig, da må du ha sånn supermange stemmer. De som virkelig har makt i Norge, da, som en ting man glemmer, det er dem som setter, liksom, det er nominasjonskomiteene til de ulike partiene, de som setter opp forslag til listene. Yes. For det er en vanskelig ting å endre på. Liksom, man kan benke, og jeg har liksom forsøkt det lokalt før, og det er vanskelig. Liksom, de setter på en måte standarden, eller ikke standarden, men de setter på en måte premisser for diskusjonen og for hvem som skal liksom, få innflytelse. Mm. Og det er gjerne en kommitté som er satt ned av den rådende maktposisjonen. Yes. Så politiske partier i sin essens er ekstremt konservative organisasjoner i forstand at de ønsker å verne om status quo. Det er totalkontroll fra toppen, veldig sånn top-down-type ting. Og det er en forskjell til amerikansk politikk, liksom, man kan si mye negativt om det, men det er det at i USA... så kan i alle fall hvem som helst i teorien måtte stille til valg og kjempe om en plass. Yes. Problemet der er at du må jo være rik for å gjøre det. Ja. For du må ha pengene. Men det leder meg til spørsmålet jeg har tenkt på. Sånn, kan ikke du sørge for en eller annen gang i din politiske karriere at, sånn at jeg i alle fall, Asle Tøye og jeg i teorien kan stille til valg som oss selv? Ja, men Asle og Wolfgangs parti for å fjerne oss. Nei, jeg kan ikke være på samme parti som Asle. Det er en del sånn konfliktende linjer der. Ja, men det, man kan jo stille lister, liksom enkelperson. Jeg vet ikke om det kan være enkelperson. Du må ha et visst antall navn på en liste. Da. Men man kan jo lage egne lister og stille til valg. Det kan man jo gjøre. Du må bare få en rekke underskrifter. Ja, det er ikke sant. Det er en terskel der. Du har skjønt av de som har etablert partier at den terskelen blir vanskeligere. Det er papirunderskrifter. Og det er ikke sånn, nå vet jeg ikke hvordan de er i andre europeiske landene, men i Nederland så er jeg ganske sikker på at der er det med Geert Wilders som stiller som egen person. Ja. Altså jeg skjønner jo at du løper en viss politisk risiko også. Men han har jo også andre navn på listen sin. Men han er jo one man show. Det partiet er han er vel eneste medlem i det der Partiet for de Freiheit, eller hva det heter. Ja. Og det var jo noen gærninger, noen som prøvde noe lignende i Norge da. Ja, jeg vet ikke om vi skal gå mye inn på de der. Da, det er ikke noe om det er bare sånn der, jeg skjønner jo at den politiske risikoen av å åpne opp for noe sånt, altså for liksom bare fra toppen av hodet, liksom få en islamist da, til å stille liksom, som et eget parti, og bare få en helt sinnssyk valgperiode, som på en måte vil altså bare skape en veldig skjevhet i bare liksom en kommunepolitikk for eksempel, da, som er sånn der, ok, shit, det vil jo snudd ting på hodet. Men i kommunepolitikken så har du mange sånne liksom, bygdelister, eller der er barrieren ganske lav for å stifte et, liksom, eller lage en liste og prøve å komme seg inn. Men hva er forskjell på å lage en liste og kunne stilt som bare på privatperson, holdt på å si? Det må jeg nesten undersøke litt nærmere. Det kan være at det er et krav om antall personer på listen, men det tror jeg egentlig ikke det ikke nødvendigvis er, for du har jo fått, det var jo en hendelse nå i kommunevalget hvor Fremskrittspartiet fikk flere stemmer enn i et eller annet lokale kommune, hvor de fikk rett på flere plasser enn det de hadde folk på listen.
Så liksom de hadde rett på 6 kommunestyrerepresentanter, og så hadde de 3 på listen. Ja. Så, men kunne ikke det gitt jo dobbelt makt, da? Sånn der, kunne det gitt 2 stemmer per. Ja. Men så det blir jo bare fordelt videre, så liksom, det kan jo sikkert gå. Og ta Anders Lange liksom, for stifteren av Fremskrittspartiet. Det var jo en sånn one-man-show, Anders Langes parti for lavere skatter, og jada, jada, jada. Mm. Så liksom, jeg tror det er sikkert mulig å gjøre. I teorien er det ikke, sånn, hadde det ikke vært... ikke direkte demokrati, det er jo noe litt annet, men en sånn soft versjon av det at ok, jeg er drittlei av bompenger og at elbilene får kjøre kollektivfeltet. Jeg stiller til valg i Bærum for å fikse det og kun det. Det er min eneste sak, kjernesak, og det jeg stiller på valg for, hvis du vil ha igjen det, stem på det. Du hadde jo blitt valgt inn hvis du hadde gjort det. Men kan jeg gjøre det? Kan jeg stille? Jeg må sjekke lovverket. Men, ja, det er sånn, tenk at det er så komplisert at vi vet jo ikke helt liksom, ja, men jeg har jo ikke gjort det før. Dette var jo noe jeg gruer meg til Dagsnytt 18 nå. Men nei, liksom, jeg ok, vi sier at det er krav om å ha 4 personer på den listen hvis det er så var tilfelle, så ja. Bare får du liksom deg selv og moren eller faren. Liksom, ja, ja, ja. Men jeg tror at du kunne nok definitivt ha stilt en liste og stått på torget i Bærum og fått de sikkert 500 underskriftene du må ha for å stille lokale kommuneliste, eller hva kravene er. Og så kunne du gjort det, og du hadde blitt valgt inn sikkert, fordi at folk kjenner deg, og du har en enorm plattform, og det hadde vært veldig morsomt. I Norge da, på Stortinget så er det jo sperregrense på 4%. Ja. Nederland har ikke det. Nei. Og det fører til at de har jo et fluss med ulike partier. Og det er stor variasjon liksom, i hvilke partier som er innvalgt i, jeg vet ikke hva det heter, parlamentet der, riksdagen eller whatever. Mm. Mens i Norge så er det betydelig mer stabilt. Det er, liksom, det er omtrent de samme 8-9 partiene fra år til år. Ja. Og så av og til kommer det noe nytt. MDG klarte å klare seg over sperregrensen. Jeg har tro på at det der industri- og næringspartiet kan få til noe sånt. Jeg synes de gjør en veldig... De har tatt lokalpolitikere fra Senterpartiet. Jeg ser i min vennekrets, eller liksom Facebook-venner, at det er folk som før var senterpartister som plutselig har blitt med der, og det, jeg tror det er kraftsaken. Ja, jeg er jo gæren. Altså, at ikke det våkner opp. At, nå ser jeg at det skjer ting på kjernekraft-biten, men at det er sånn, hvis IMP får ha den alene til neste... Altså, det er så... folk... Energi er komplisert, men den kjernekraftbiten, den er så tiltalende i alle demografier, og folk skjønner det, og, den, og jo mer som kommer fram. Tilhenger av kjernekraft. Det dummeste Tyskland gjorde, var jo å legge ned de kraftverkene for å bliggjøre miljøpartiene i landet sitt. Ja, ja. Og, liksom, det, synes det, liksom, du kan si mye om Trump, men han sitter der i FN og bare, Germany has made themselves dependent on Russian gas. Og så sitter de og flir ler av han. Ja, jeg husker det. Det klippet er jo helt legendarisk. Ja. Det er jo også miljøvernet. Fikk jo en sånn fryktelig god sak i, skal vi si, den emosjonelle panikken i kjølvannet av Fukushima. Ja. Så ikke sant, som, hvor mange døde der? Ingen av stråling. Nei. Det var noen ulykker på selve... Og Norge, med vår liksom, geografiske posisjon og vår også geopolitiske posisjon, vi er i perfekt plass til å ha kjernekraft. Mm. Gjerne i samband med vannkraft. Jeg synes det er veldig fornuftig at vi har... Liksom, og det er en av mine favorittord, er heimfallsretten. Og hvis du har hørt om det, det er den loven som kom som sikret norsk nasjonal eierskap over vannkraftverkene våre, da de ble bygd ut av tyske ingeniører på liksom tidlig 1900-tallet. Og så måtte man ha hatt noe lignende. Og der igjen tilbake til at man tenkte liksom, i de lange linjene, at de skal ha eierskap til dette, og det er trygghet for landet vårt. Men i stedet for så skal vi lage disse her vindturbinene, som tar beslag på enorme mengder natur, store naturinngrep, det ligger veier overalt og her og der. Og i Senterpartiet så er det litt delte meninger om det. Og det skyldes nok mest at vi er et grunneierparti. Det er mange som har store arealer. Mm. Og hvis du har en stor areal med skau som du ikke kan hogge, det er langt liksom opp i gokk, du kan få vindmøller der, det er business. Mm. Så folk tenker kanskje litt sånn. Men samtidig så er det også et sterkt sånn naturvern-element. Ja, og liksom, dette kommer på sånn dypere ting, vi kan holde på lenge, men et folk er jo formet til dels av naturen sin. Den naturen vi har rundt oss, at vi har vokst opp i et land med store fjell og dype elver og fjorder og sånt, så liksom vi har blitt litt sånn oppsplittet. Vi har så mange ulike dialekter, det skyldes naturen vår. Mm. Og naturen er nesten en hellig plass, synes jeg. Det er ingenting jeg liker bedre enn å sitte opp på en sånn fjellhøyde og bare se utover, og liksom føle at du har mestret noe med å komme deg opp dit. Mm. Og naturen er noe vi igjen skal forvalte til våre barn,
Men istedenfor for skal vi bygge ut disse her monstergreiene som tar beslag på såpass mye område, som ikke er så grusomt effektive, og som produserer liksom, energi når man ikke nødvendigvis har behov. Den debatten har du tatt med mer sakkyndige mennesker enn meg, som Olav Bjørnes og også Jon Hustad, som vil i fred, som kan det der så mye bedre. Så det, der har vi mye kunnskap, men liksom, kjernekraft, det må man kunne satse på. Og igjen tilbake til den grunnleggende saken om at vi bør være energi selvforsynte. Men så har vi jo gått inn i disse avtalene, ACER, som igjen Senterpartiet var veldig sterk motstander av, Fremskrittspartiet, not so much, de har endret litt posisjon der. Ja. Kan Senterpartiet få oss ut av ACER? Det er vanskelig. Det er bare styringspartiet. Vi har på en måte gått inn i en hengemur da, ved at vi har offret den kraftsaken. Og nå forsyner vi Tyskland og andre regionale store makter med strøm. Mm. Og liksom sett fra vårt nasjonale perspektiv, og med nasjonal så mener jeg politikk som tar utgangspunkt i hele nasjonens interesse, liksom, eller nasjonens beste, Norge, folket, langsiktig. Ja. Fra vårt nasjonale perspektiv så er det naturlig at vi tar den eierskapen tilbake. Fra Tysklands perspektiv så er det et problem. Kortsiktig, ja. Men altså, på lang sikt også, så vil det også et argument på hvorfor skal dere trekke tilbake til strømmen. Så det er for vår egen selvforsyning. Jo, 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 men liksom, vi er et lite land. Ja. Vi er ingen stormakt. Vi har ikke den stormaktmentaliteten som tyskerne, engelskmenn og amerikanerne har. Hvor deres interesser går gjerne litt utover egne grenser. Så for å ivareta den tilgangen på ren og strøm fra Norge, så er det jo forståelig at tyskerne hadde presset oss på en eller annen måte for å unngå det. Mm. Og det er innenfor deres nasjonale interesser. Ja. Og man, liksom, bare liksom, inn på nasjonalstaten og liksom, kaller nasjonalisme eller hva det er. Så jeg ser et veldig tydelig forskjell på det å være fedrelandskjær, glad i landet sitt, og det å være nasjonalsjovinist. Sånn, du er glad i familien din fordi det er din familie, ikke fordi at du mener at din familie er så grusomt mye bedre enn alle andre. Og jeg mener at vi som politikere som har et sånt perspektiv, kunne ivareta våre interesser, men det er litt sånn kardemommebylov, du kan være grei og snill og for øvrig gjøre hva du vil, eller hva det er. Ikke plage andre, det er det. Ja. Ja, ja, ja. Så, liksom, så lenge, vi må ivareta våre interesser, så lenge det ikke går utover andre liksom, i for stor grad. Da. Men den kraftsaken er vanskelig, og hadde jeg kunnet bestemme, så hadde jeg sagt at vi må kutte de kablene der, og vi må ivareta energisikkerheten til vårt land først, og så kan vi ved overskudd gjerne selge ut og sånt. Men det må være først og fremst å ivareta interessene til vårt eget folk, vår egen industri, egen næring. For liksom her, før i tiden, man hadde jo en stor satsning på å bygge opp industrien her til lands. For 50-60 år siden, liksom, eller hva er det folk jobber med i dag? Nå hopper jeg litt frem og tilbake, men hva er det folk jobber med? Jo, de er konsulenter, de er sånn snikksnakk, okkupasjoner. Podcastere. Ja, podcastere. Hva gjorde forfedrene våre? De lagde stål. Mm. Det var jernverket på Ulefoss, hvor man produserte stål. Man gjør det fortsatt i dag, mindre grad enn før. Sender ut kumlokk til hele verden, eller i hvert fall Nord-Europa. Men man lagde noe av ekte verdi. Men vi har ikke klart ivaretatt interessen til næringslivet, til industrien skikkelig nok. Vi har solgt ut kraften vår, og de som fortsatt opprettholder industri her til lands, de gjør det jo nesten av en sånn sekk. Liksom, det spørs hvor lenge de kommer til å gjøre det, da. Og en grunn til at jeg valgte Senterpartiet og ikke Høyre, da, er at jeg oppfatter Høyre som et parti som kanskje i første grad forfekter næringslivets interesser, og det er for så vidt bra at noen gjør det, men jeg mener ikke at næringslivets interesser skal være de styrende interessene. Jeg tenker at det er på en måte et sånt nasjonalt perspektiv, hele landet, som bør være det styrende, og det er et sånt sentrumsperspektiv, ikke venstresiden, som kanskje er mer opptatt av klasse, i hvert fall tradisjonelt sett klassekamp, arbeidere mot overklasse, sånn proletariat mot borgerskapet, eller opptatt av sånn diffuse globale spørsmål. Men vi må i alle fall anerkjenne viktigheten av næringsliv og industrien, for det er de som tjener pengene, som muliggjør, sammen med oljenæringen og alt det der, det samfunnet vi har. Mm. Amen. Igjen. Nå nærmer vi oss 3-timers merke her. Vi kan jo begynne å
gå inn for landing. Gå inn for landing. Det spørs jo, vi må ikke være for lang podcast, for da hører jo heller ikke folk på det. Nei, så hvis vi plutselig kommer med alle de gode poengene etter tre timer nå, så er det, sånn, er det vel en, jeg skal gjette, kanskje 18-20% som henger med helt til slutt. Uff. Hei til dere. Ja, vi burde begynt, vi får ta den, kanskje jeg kan komme igjen enda en gang, og så kan vi snakke litt mer om de, andre saker. Skal jeg komme med en liten en hunch? En hunch, en liten hunch på slutten her. Jeg tror du kommer til å bli en sånn ny podcast-favoritt. Tror du det? Jeg tror faktisk det. Jeg tror det er en sånn slags merkelig hybrid av en snill, en litt snillere Ole Aspen Næss og en litt mer, skal vi si, Asle Tøye. En snill Ole Aspen Næss og Asle Tøye. Asle Tøye er et av de snilleste menneskene jeg vet om da. Men kanskje litt mer politisk enn Asle Tøye, for jeg vet at han holder seg mest til de litt sånn overordnede ideene. Mm. Men liksom, jeg synes man bør klare å kombinere liksom en filosofisk tilnærming, en sånn langsiktig tankegang, med også ren politisk handling. Ja, ja så vi får noe se, rett og slett. Vi må få se, ja, så må vi jo heie på det. Nei, det skal vi ikke gjøre. Vi skal ikke, det er ikke noe sånn type ting der... Jeg skal i Dagsnytt 18 i kveld, og jeg føler at dette her har vært en veldig god forberedelse på det. Ja, du synes det? Ja, og kanskje jeg skal, vi får se hvordan det går. Dette her har vært en veldig vennlig plass å være, og jeg har stor trivelse å være her og snakke sammen. Hyggelig. Og jeg går inn i løvens hule senere, og jeg angrep jo media, så jeg tipper at de kommer til å kjøre på. Mm. Men da er det bare å ta på seg tweed-rustningen sin, og være sikker i sin sak, og så får vi se hva de andre har å si. Hva slags boksestørrelse bruker denne Senterparti-politikeren her da? Unnskyld, hva slags bokserstørrelse? Boksestørrelse, ja. Sånn handsker, eller... Nei, boksershorts. Åja. Ok, det var det ikke... Jeg tror ikke Dagsen kom til å spørre om det, men det er XL. Det er det. Du er på XL, ja. Du er svær, hvor høy er du? Jeg er ganske lav når jeg sitter. Jeg har kort rygg, men jeg er 1,93-1,94 høy. Oi, oi, oi. Så jeg har veldig sånn funky liksom, sammensatt. Kjempelange bein, kort rygg, og... Norsk-amerikansk dialekt. Så du har ikke fått med at Comfyballs er sponsor av den podcasten her? Altså? Er det det? Ja. Så du går ikke tomhent derfra, så når du kommer på Dags 18 nå, skal du ha en liten Comfyballs-boksen. Ja, men vet du hva? Jeg glemte å ta med meg et ekstra par når jeg reiste til Oslo i går, så det var faktisk en veldig passende gave. Ja, altså det skal du få med deg på tampen der. Og så hadde jeg egentlig tenkt å ta med en dunk med eplemost til deg. Oi! Fra gården vår, men det gikk litt i glemmebok når jeg skulle reise, så det tar vi neste gang. Det blir en cliffhanger til neste gang. Ja, men tusen takk for nå. Jo, takk for praten, og så lykke til i kveld. Takk.